Deilig. Da endelig gutta tilbake. Flytt rundt I hele Drammen og funnet leite etter kebab. Funnet oss en elitseriespiller med drakt nummer 7. Ventet på mat. Spist mat. Og nå gutta endelig klare til å ta imot årets gjest. Nummer 7 I eliteserien. Du ser navnet hans på videoen. Det er til de som lytter, de som ser på YouTube. Ja. Det det du prøver å si. Det det jeg prøvde å si. Gul drakt. Han har, han leder toppskåretittelen til nå. Amal Pellegrino, velkommen. Jo, tusen takk. Det er hyggelig å endelig få være med på dette showet her. Så. Kan du si det rett ut med en gang? Det var den dårligste introen du har hørt I hele ditt liv. Hva da? Flytt rundt I hele Drammen før vi har kommet inn hit. Det var det dårligste jeg har hørt. Bare fordi du skulle ha pomfri pita? Men Amal Pellegrino nå her. Du har flyttet han inn fra Bodø rett og slett. Du har snakket med kona di I 3 måneder nå. Endelig fått knert av den sparekontoen, som flere millioner. Kjøpt billigste billetten på Norwegian. Så du fikk litt bonuspoeng og alt ordnet. Og så fløy du Amal ned til Drammen igjen. Ja, og så har jeg kjøpt en gul Bodø-drakt da. Ja, det litt sykt egentlig at du sitter her med Pellegrino-drakta når vi skal ha sending. Det stor fan. Ja, og så det ganske kaldt her inne, så det bare å få på seg alle klærne du har. Amal, du gjest hos oss I dag. Tusen takk for at du ville være med. Vi må nesten ha en sånn disclaimer. Vi kjenner Amal fra før. Ja, det... Må ikke si det? Jo, det må vi si. Jeg og Kini, vi jo gamle lagkammerater I Mjøndalen også, så ja, det mange syke historier begge veier her, type. Da blir det spennende å se hva vi får fyrt av spørsmål, da. Det første jeg må stille da, Kini, det bittert å se at andre lagkompiser spiller fotball enda og gjør det så bra? Tenker du noen ganger at det fader? Om det bittert, ja. Ja. At jeg må sitte med drakta til gamle lagkammerater på et podcaststudio. Det for å holde varmen. Ja, det svir litt. Det sykt. Det jævlig kult. Men vi må begynne et sted. Ja, hvor vil du begynne? Ja, hvor vil vi begynne I dag? Nei, vi begynner med I år, Amal. Du har jo skårt mål på eller alle mulige forskjellige måter. Hvilke mål det du synes det peneste av? Jeg personlig vil vel si første eller andre målet mitt I Eliteserien I år mot Stabæk hjemme. Det som går opp I vinkelen? Ja, den som jeg tar ned først, og så legger den I lengste. Du synes den slår den som ble skårt fra midtbanen? Ja, fordi jeg synes den vanskeligere å score på en måte, med tanke på hvordan ballen går vekk fra mål, og måten jeg klarer å snu meg på. Samme berøringer og avslutninger på halsbretten. Jeg synes det vanskeligere å score sånn enn å score fra midtbanen, selv om jeg ikke har gjort det så mange ganger, hvis du forstår hva jeg mener. Jeg synes det større prestasjon da. Ja, jeg klarer ikke å skyte fra midten og til målet, så jeg synes det målet der det fineste. Stian, hvilket det du har synes har vært best? Det fineste målet mitt noensinne. Jeg har skårt ett mål, hvis du tenkte på meg. Nei, jeg tenkte ikke det, men jeg tenkte på de som har blitt skårt I år. Amal sitt, det han tok ned på hjørnet, og bare hei. Okay, det ned på hjørnet, det jo flere av de. Når han tok ned på hjørnet 16, fra det, når han egentlig hadde ballen over seg, over skulderen, tok han ned, la han til rette og skjøt den opp I vinkelen. Ja, det samme målet vi snakker om. Fordi det sånn, det så ut som han var alene på løkka, og bare gjorde det enkleste I hele verden. Ja, ja da dere enige, og jeg har en helt annen scoring. Det lov. Hva er det du hadde? Jeg hadde det målet fra midtbanen. Jeg synes jo det jo dritkult. Det også sinnssykt. Men du har hatt mange syke mål. Og det jeg lurer på med det rett og slett, det har vært stor ståa I Norge med de målene. Men det noen utlandske medier eller noe annet som har kontaktet deg når du har skårt I målene? Ja, du får jo masse henvendelser fra alle de største mediene. Men det sånne ting jeg på en måte bare lar det bli stort I media, og så gidder jeg ikke å tenke noe mer på det. Så jeg har ikke tatt telefonen når de der Soccer Bible og sånn har prøvd å ringe, så det bare tar så mye unødvendig oppmerksomhet. Amal, du har til og med skrevet bok om hele livet ditt.
mye tjukkere bok enn vi trodde det skulle være. Hvordan har det vært å kaste ut hele livet sitt til verden? Nei, det, selvfølgelig. Det har vært veldig rart. Det, du føler jo du blir litt sånn blottet. Så du går litt naken når du går ute nå? Nei, det er når man skrev boka så følte man seg litt naken, men jeg føler boka kom ut litt sånn som jeg hadde ønsket, med et viktig budskap, og at det er en bok som på en måte er for den, den nye generasjonen, og på en måte de som kommer litt sånn opp og frem. Så det var, det har vært mye fin oppmerksomhet fra den, og jeg har jo egentlig ikke gjort så veldig mye. Stian ved siden her har jo gjort 10 ganger mer enn det jeg har gjort, så det er takket være enkelte mennesker at den boka ble så bra som den ble. Vi må jo berømme Karianne Bråten, som skrev boka. Ja, ikke minst. Fantastisk forfatter, som skriver helt sinnssykt. Men det som var litt fascinerende når vi begynte på den boka, var jo at vi skulle gjøre alt så veldig fort. Det er jo kanskje min største svakhet, så at ting skal skje der og da. Men Kini, det som var morsomt var jo at ikke bare ble han skadet, hadde jaget toppskårertittel, og det var overganger og alt mulig rart samlet opp i alt. Så jeg tror egentlig ikke, når vi startet så hadde han tid til å skrive bok, men når vi avsluttet, så var han frisk på alle mulige fronter. Nei, men han hadde ikke tid til noen ting. Og da begynte jeg å mase om, du må stille opp der, og du må gjøre det her. Og jeg tror jeg kokte over i hodet hans. Jeg tror han egentlig bare hadde lyst til å si, bare slette nummeret mitt, og bare si, ikke kontakte meg mer. Nei, så alt skjedde jo, på en gang. Jeg hadde jo akkurat operert Achilles, og sånn, så det var det som var mest tungt, å drive og gå rundt med de krykkene rundt overalt. Så nei, det var en kaosperiode, og overgangsvinduet også åpnet der, og man visste ikke hvordan man skulle spille, så det var slitsomt til tider, men det var jo verdt det. Det der du var ferdig med, da. Ja, det var absolutt. Hva er det folk, eller hvis det er noen som snakker om boka, er det noen, hva er det folk snakker om i boka? Er det en, ofte den samme tingen folk tar ut? Ja, det er jo veldig ofte på når jeg ble proff, da. Sånn ordentlig proff. Jeg spilte jo i fjerde divisjon til jeg var 22 år, liksom. Og de fleste snakker jo om at hvordan kan man ha et sånt hue når man er 22 og tro at man skal fortsatt bli proff, da. Og det ble han. Så, ja, men jeg var jo et sta menneske, og takket være den staheten så sitter jeg her i dag som profesjonell fotballspiller. Skulle jeg hørt på alle andre, så hadde jeg aldri vært her i dag. Kini, du hadde jo litt sånn motsatt karriere egentlig. Du ble, det var masse lovord om deg ganske tidlig, som var en av Norges beste bekker, eller største talenter. Ja, det vet jeg ikke, men ja, det snur fort hvertfall. Ja, det er jo helt vilt. Men nei, det er jo kult, Ja, men tror du at du hadde holdt ut så lenge, hvis du ikke hadde fått sjanser da, før? Fordi du var jo i Mjøndalen når Amal kom til Mjøndalen. Ja, da var vi der samtidig. Ja, men du hadde allerede vært der en stund da? Da hadde jeg vært der halvannet år før, tror jeg. Ja, halvannet år. To år før, kanskje. Ja, men tror du at hvis du måtte reise den samme veien som Amal da, tror du at du hadde holdt ut? Det er litt vanskelig å si nå når du vet hvordan reisen ender. Ja, det er jo lett å si etterpå da, men nei, jeg tror ikke jeg hadde hatt samme indre driven, ass, fordi det er tungt å spille i, eller det er ikke tungt, men det er noe når du spiller i andre div og du begynner å bli litt eldre, så er det litt sånn, du må ta et valg på et eller annet tidspunkt. Skal jeg fortsette? Skal jeg finne på noe annet? Eller, ja. Nei, det verste for meg, det var jo egentlig å se alle dere gutta som på en måte fikk proffkontrakter i si Strømsgods og Mjøndalen, og så lå jeg på en måte og kava i 4.-5. divisjon med Åskollen, og det er jo ikke i nærheten av å være samme proffmiljøet som dere hadde på en måte. Det er jo alt av utstyr og sko og alt må du jo fikse selv, og man hadde på en måte ikke penger til det, så det er jo det jeg føler var det tyngste, å se alle andre komme opp og frem, mens du på en måte ligger langt bak og tror at du skal havne der du også. Men jo flere år det går. Du ser ikke noe lys liksom, du bare jobber i mørket liksom.
Og så når til og med din egen mor begynner å snakke om at ja, kanskje du skal begynne å studere, så går det jo, all det negative går i hodet ditt, og du begynner jo å tenke, faen, er det sånn egentlig det skal ende, at du aldri blir proff, liksom? Var det den beskjeden du fikk hjemme, Kitty? Ikke langt unna, i hvert fall. Amal Kinney fikk tilbud av Sandnes Ulf når han ikke var ønsket i Mjøndalen lenger. For han spiste for mye gulost på brødskiva, har jeg hørt det. Det gikk, budsjettet gikk til helvete, i hvert fall. Ja, jeg veide litt for mye en periode der. Og jeg tenkte ikke på vekta, jeg tenkte på hvor mye du forsynte deg pålegg der, sånn at budsjettet deres røk. Ja, men, okay. Nei, det betalte jeg for. Og du gjorde det? Ja, alle betalte for det. Men han fikk tilbud av Sandnes Ulf. Han takket nei. Og så ble han, var du ferdigutdannet lærer da, eller begynte på skolen da? Nei, jeg dro til Asker. Jeg spilte i andre div. Og så gikk du på skole samtidig? Jeg tok skole når jeg spilte i Mjøndalen. Jeg tok et studier. Men hadde du takket nei til Sandsulf? Liksom når han, karrieren kunne fortsatt, så bare tok han andre div? Nei, Kinney hadde jo på en måte vært med på mye da. Og jeg som på en måte spilte med Kinney, jeg vet jo hva han gikk gjennom med alle de skadene hans. Så han var jo ikke mye på feltet. Han sleit jo mye med knærne sine, og så man, det er jo litt vanskelig å si at man hadde tatt det, når jeg vet liksom hva han har gått igjennom, så det er vanskelig å si, men jeg tror jo at hvis han hadde hoppet på det tilbudet, så hadde du på en måte fått utfordre deg på helt andre måter og områder enn det du gjør i det trygge her hjemme, i trygge omgivelser og med venner og familie i nærheten, og jeg kan jo se på meg selv når jeg dro fra godset til Kristiansund. Det er jo da virkelig karrieren min løsnet, liksom. Når jeg ikke hadde den tryggheten rundt meg hele tiden, og på en måte, ok, nå er det bare fotballen og familien hjemme. Den lille familien jeg hadde i Kristiansund, på en måte. Så jeg angrer aldri på det valget, i hvert fall. Jeg må si noe først. Ja. Som jeg sier til Amal. Han elsker frisk luft. Eller han vet ikke det selv. Den friske luften han har fått i Kristiansund, det renser, eller Bodø, det renser. Han ser jo sinnssykt hva han har vært som fotballspiller der han får frisk luft. Ja. Og det tror jeg du hadde fått, hvis du hadde fått litt frisk luft du også. Ja, jo, men du, det er kanskje sant, ass. Fordi egentlig, er det kanskje hovedgrunnen til at du fikk det til bedre i Kristiansund enn kanskje når du var her i Drammen? At man kanskje flytter vekk fra, altså, det er mye bra med å bo der du er vokst opp igjennom, men det er kanskje sunt å, hva er det sunneste med å komme seg vekk, liksom? Det er jo at du kan du fokuserer jo likt med fotballen uansett hvor det er. Men for meg så var det sånn der, jeg spilte kamp, og i hodet mitt så begynte jeg allerede å gjøre meg klar til det neste matchen på en helt annen måte enn det jeg gjør her hjemme. Her kunne vi spille en fotballkamp på Marinis, og så drar du på Snappies, og så er du med gutta i 2-3 timer der og snakker piss og henger, og så gjør man det samme på mandagen, tirsdag og onsdag, og så, ja. Så det er liksom, jeg tror bare den seriøsiteten til fotballen ble bare enda bedre når jeg gikk vekk herfra. Og så hadde jeg ingenting annet enn familien hjemme å forholde meg til. Dro på trening hjem til familie og ja, egentlig bare gjorde meg klar til neste dag. Tror du det er for Tromsø gjør det så sykt bra? For de henter alle fra Oslo? Ja, men de henter unge gutter fra Oslo og bare sier, det er ikke noe festing her. Det er ikke noe liksom, venner og kjente som skal dra i dere fra alle krinker og kroker. Her er det bare fotball. Kom dere på hybarn deres, spis sunt, spil fotball. Hva tror du, Kinney? Jeg vet ikke, men når man hører det, så tror jeg egentlig det er litt sånn, det er egentlig litt viktig å komme seg litt vekk, for det er, du bare går i det samme, liksom. Det er det samme, du kan, altså, ja, si Drammen nå, da. Det er sånn sted som du kan være borte i 10 år og komme tilbake, og så er det bare sånn, ja, det er akkurat sånn her, for jeg har vært borte i 10 år, men det føles ut som du har bare vært borte i en uke. Men Oscar Bob sier jo også det samme, eller han sier at det, liksom, det blir mange tusen timer med FIFA, og det er, jeg tenker at det må være den beste restitusjonen, bare sitte og kose deg, mens du hviler kroppen, og så drar du på trening, og det er det eneste du gjør hele tiden. Ja, det er jo den måten man på en måte holder kontakten med vennene sine på. Det er jo COD og FIFA det går i på kveldene etter barna har lagt seg. Så det går noen timer i gaming, ja. Så det er sånn man holder kontakten. Hva gamer du, Kinney? Ingenting. Hva er planen din gamer nå for en datter snart som skal ligge og sove på skulderen din? Ingenting. Bare sitte og se i veggen. Skal. Jo, men
Altså, jeg gamer ikke. Jeg skal ikke begynne å game. Men ikke bare, la oss... jeg gamer i korona. Jeg gamer FIFA i korona. Herregud, mange timer det bare gikk bort til ingenting. Sånn offline karrieremodus, eller online? Nei, online. Det var selvfølgelig online. Var du god? Jeg ble god. Men har du det I fingrene enda, eller det dårlig? Nei, det var lenge siden jeg har spilt. Men det sitter I fingrene. Så hvis dere interessert, Kenny spiller fortsatt FIFA 17. Ja, ja, bare send en utfordring. Bare send en utfordring, så kommer han på... Han har sånn eget modem via India. Så går ekstra rast. Så bare spiller man. Ja. Det ikke for... Nei, det legger for deg, men ikke for han. Ja. sånn det der. Men ikke bare har du på deg drakt I dag, Kenny. Du har også vært ute og gjort noen sprell den siste tiden. Du fikk jo oss til å lage Amal-plakaten med landslagsdrakt på. Tifon på Vålerenga-Bodø-kampen. Yes. Ja. Og jeg var jo der med dem, Tifon. Og han som jeg hilste på, som sitter på andre siden av bordet her, Amal, han så ikke så jævlig og fornøyd ut. Nei, han bare hilste meg og bare, ja, fiff. Han tenkte bare, wow, hva det dere gjør for noe? Enda en gang. Kan dere slappe eller noe? Hva var dine tanker når du så den? Skjønte du det, eller? Nei, jeg fikk jo ikke med meg før etter kampen, så... Men hvordan fikk du det med deg da? Var det noen av lagkammeratene dine som sa det? Nei, det var jo... Jeg ringte til broren hans. Arno som sa, Stian står der oppe, og så ser jeg han driver og vinker sånn her, og så det en 6 meter lang plakat med trynet mitt på, liksom. Og det var sånn jeg fikk det. Men hvis du hadde sett den før... Men var den 6 meter på grunn av at Amal 6 meter? ja, da, han fyren som lagde den sa at det her blir et vanskelig prosjekt. For det var en, men, fordi han lang? Vi kan ikke, vi får til det her sånn. Han ganget han bare på 2. På størrelsen. Ja, så, det hadde vært, så hvis det hadde vært meg, så hadde det vært 3 meter? En og en halv, kanskje? men hvis du hadde sittet på Amal, så ble det 7 meter. 6, det var faktisk det. Veldig lang, for den krølla seg. Fotballskoen hans var lå krølla ned på bakken. Nei, det var helt sykt. Det var mye lengre enn jeg trodde. Når jeg så dem rulle og rulle og rulle og rulle ned, så jeg tenkte bare, hva det som skjer med den plakaten? Det gikk ut på baden etter hvert. Det var helt ekstremt. Jeg tenkte, oi, den var svær. For jeg hadde ikke sett den jeg hadde bare sett den på PC-en. Jeg hadde ikke sett den. Men hvis du hadde fått sett den plakaten før kampen startet, hadde det ødelagt noe kamp for deg? Nei, jeg tror jeg hadde bare ristet på huet og bare tenkt, dere syke I huet. Så... Men du hadde skjønt at det var oss, selv om den hang blant Bodø-supporterne? Ja, jeg tror det, for jeg visste at du skulle komme på kamp. Så det bare et menneske som kan finne på sånne ting. Det deg. Det som det sykeste, Kenny, ja. Det at jeg fikk beskjed av flere Bodø-fans at det skulle være flere tifor den kampen. Så til det Vålinga-folk som sier at det var en dårlig tifor, en liten tifor, jeg fikk beskjed om at det skulle være ufattelig mange tifor, eller ikke ufattelig mange, det skulle være I hvert fall 2-3 tifor til på den kampen. Så til dere på J-feltet og alle andre, dere løy. Det var ingen andre tifor der, så det så litt størselig ut når den hang der alene. Men den fikk bevist et poeng da. Ja, det gjorde den. Og til de Bodø-supporterne som... Det kan godt hende det var andre tifor der, men de var på 1 meter. Nei. De som jeg kaller dem, de minionsa, som står der I gule drakter på tribunen, de jobbet fryktelig bra med den tifoen, men det som var sykt var at etterpå så var det noen som skrev på Twitter at vi ønsket ikke å ha den tifoen her. Hei, det var ingen som trua dere til å bære den tifoen her. Det var ingen som trua dere til å rulle ut den tifoen her. Og jeg ringte til flere, minst 4 stykker, I Bodø/Glimt supporterklubben, som ønsket den, som ville ta den imot. Og jeg møtte 2 hyggelige damer på vei inn, som tok den imot, tok den med seg. Jeg så de snakket med flere folk, og alle jublet og var glade, og flere tok bildene. Så til de som sier at de ikke vil ha den tifoen der, de lyver. Ja, det sant. Og så var den tifoen kom I det Nordland Avis? Nordland Avisa? Nordland Avisa? Avisa Nordland heter den. Ja, Avisa Nordland. Ja. Der kom jo, vi ble jo nedringt fra Avisa Nordland. Vet du hva de lurte på? Hva den kostet. De lurte på hva den kostet. De lurte ikke på, hva det, ja, dere mener han burde på landsen, eller ja, hva tenker dere om landsen? Nei, de lurte på prisen. Det var faktisk, det var helt sjukt. Den så sinnssykt dyr ut da, det var det. Ja, det må ha vært noe sånt, for det var ikke noe spørsmål om noe annet. Det var bare, prisen, hvor mye koster å lage en sånn. Men når vi snakker om plakaten da, elefanten I rommet, Amal, landslaget. Du er ikke tatt ut? Nei. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker ikke så mye om det.
Det eneste jeg tenker på at jeg må bare være en bedre utgave av meg selv når landslagsperioden over. Du må ta skåringsrekorden i Norge egentlig, da. Poeng, målpoengrekorden for å hele tatt bli tenkt på. Du må jo ha tenkt, nå må du vel ha tenkt at det kom, uansett hva jeg leverer, så kommer jeg ikke på landslaget. Selvfølgelig kommer man innom de tankene også, men jeg føler jeg på en måte bygd litt sånn at, eller hvis man ser hele karrieren min da, så føler jeg at det her er en veldig liten del av det jeg har gått gjennom. Så er det på en måte den drivkraften jeg har inni meg som på en måte får lyst til å bare motbevise enda mer. Så hvis på en måte jeg ikke blir tatt ut 10 ganger da, så tenker jeg bare at ok, da må jeg bare være enda bedre den 11. og den 12. gangen også. Bare for å vise at jeg kommer ikke til å forsvinne, jeg er her uansett, og jeg kommer til å lage hodebry for alle sammen om at kanskje jeg burde bli tatt ut. Så, men hvis jeg på en måte legger meg ned og føler synd på meg selv, så er det kun meg selv det går utover. Så jeg prøver ikke å tenke så mye på det, og jeg prøver ikke snakke så mye om det, fordi jeg kjenner ufattelig mange som er på landslag, og jeg kjenner ganske mange fotballspillere også som jeg har spilt med, som jeg også føler burde vært på landslaget. Så hvis ikke jeg blir tatt med, så er det er jo mange flere som er i akkurat den samme båten jeg også er i. Så. Mm. Men hvordan fungerer det egentlig? Fordi jeg prøvde å spørre Kinney om det, men han sa han ikke hadde noe svar. Har liksom noen fra støtteapparatet eller treneren ringt deg fra landslaget, og har dere snakket sammen? Nei, aldri. Så han har liksom, jeg skjønner ikke helt, det er ikke så mange landslagsaktuelle spillere i Norge, jeg tror jeg har tatt en telefon til alle. Sånn som Glesnes i USA også, jeg sa ja, hele Glesnes. Ja, men det blir som du sier da, det er mange andre spillere som også kunne vært tatt ut. Men, og så er det kanskje noen man tenker kanskje var nærmere enn andre, men ok, si at ikke landslaget har tatt kontakt med deg da, men er det noen av de andre, er det noen spillere som på en måte kan ta kontakt og sende melding? Treneren din, andre eller liksom, trenere i Litserien. Er det noen spillere eller treneren som sier, oi faen, det var sjukt liksom. Du burde vært her. Ta kontakt med meg. Er det noe? Ja, er det, noe? Ja det får jeg ofte. Og det er som jeg sa i et intervju i sommer, at jeg synes det er jo på en måte, det er hyggelig å få den anerkjennelsen fra alle andre supporter også i hele Norge, som på en måte sier at ja, du hadde fortjent å være med, for da på en måte, du får jo den følelsen at ok, du har virkelig prestert bra, og det er jo der jeg har lyst til å fortsette å være, så når man får alle de tilbakemeldingene, så på en måte får du bare lyst til å bare vise enda mer, og på en måte gjøre deg fortjent til det, hvis man på en måte klarer det en dag. Nå er det sånn at andre spillere legger opp når det blir 33. Da er Amal den beste utgaven det går an å være. Så det blir sånn, jeg tror han kommer til å kjempe videre. Eller kommer Tanzania til å være aktuelt? Det er på tiden vise. Det er liksom, det er noe som på en måte har vært oppe til diskusjon flere ganger. Men så tror jeg folk forstår på en måte hva den virkelige drømmen er, med tanke på at jeg kunne jo ha spilt for dem 4 ganger i løpet av denne sesongen. Så, men jeg har ikke følt at det har vært riktig. Og det er grunnen til at jeg kanskje ikke har takket ja til det foreløpig i hvert fall. Du nevnte at det er noen andre som burde, eller som også i løpet av din tid som fotballspiller, burde vært tatt ut på landslaget. Så jeg lurer egentlig på, hvem er den beste spilleren du har spilt med? Eller, og mot? Ja, eller hvem er det du mener burde vært på landslaget, ja? Som kanskje ikke er der. Er det noen som ikke har fått... Da kan hende han tråkke på tærne til noen som er på landslaget. Vil du virkelig åpne... Nei, jeg sier ikke han skal kaste ut noen andre. Jeg sier bare han skal kanskje si en som ikke har fått muligheten, som kanskje sitter i samme båt som han, som ikke har fått lov til å spille. Han fikk muligheten til slutt, men det var en periode der hvor han spilte Champions League. Han var i gruppespill med blant annet Barcelona og Juventus. Min beste kompis Tokmak, når han var et av de første årene hans i Ferencvaros, da synes jeg han var helt synssyk, og det var jo ingen som snakket om han før vi fotballspillere som kjenner han godt begynte å nevne navnet hans på Twitter liksom. Så og det er liksom sånn, det er flere som har vært i den samme situasjonen der, og
Og det bare viser jo hvor mange gode fotballspillere det i Norge, og på en måte, jeg tror ikke man har hatt en bedre gruppe med talent og ferdigheter enn det vi har nå. I hvert fall ikke på veldig mange år. Mm. Og før kvalikerne startet, før det hele startet for landslaget, så sa Solbakken at det 99% sikkert at vi kommer til EM. Og så fikk han spørsmål om det i dag faktisk. Vi spiller den her på onsdag 11. hvis noen lurte. Han fikk spørsmål i dag av en journalist som sa, sa ikke du at du var 99% sikker at vi skulle til EM? Og da sa Ståle Solbakken, det var for å gjøre, gjøre resten av året ditt bra eller noe sånt, til han som stilte spørsmål. Ja, ellers så kunne han bare sagt at ja, og så er det 1% igjen som... Som gikk til helvete. Som det gikk til det 1%. Ingenting er sikkert. Ingenting er sikkert. 99, jeg sa det. Han kunne jo sagt det. Jeg sa 99. Ja, det tenker bare, wow. Som det var han vi, Jonathan, som sa det. At jeg lei av å håpe og tro. Ja, han var ferdig. Ja, han sa det. Nei, det bare glemmer. Han bare kan ikke bare gjøre det de skal. Bare si det som det og si at det, vi er søppel. Ja. Akkurat det er jo synd da. At vi ikke rakk det. Da har vi i hvert fall fått vite at plakaten var vaksile. Ja, det har du tenkt på lenge i hvert fall. Jeg er bekymret meg for det, ja. Men jeg tenkte egentlig bare å fyre opp en ekstra stor neste gang, bare for å irritere han mer. Ja, for du var usikker på om han så den. Ja, måtte kanskje være enda større. Enda større. Utenfor huset hans. Nei, men du har lykkes som fotballspiller. Du har kommet langt. Du har tjent penger. Du har til og med vært i Saudi-Arabia, og tjent enda mer penger. Og det jeg lurer på er... Cha-ching! Yes, cha-ching! Det jeg lurer på er, når man lykkes som fotballspiller, og man tenker at nå har jeg faktisk klart å tjene penger, hva er det som var på din bucketlist, eller på din liste, som du bare gikk og kjøpte med en gang? Er det noe du bare måtte ha? Jo, det var jo kanskje en klokke da. Og dette er en Rolex, eller er det en Apple Watch? Nei, en Casio. Det er det. Nei, det var jo, ja, selvfølgelig, det var en, ja, en Rolex-klokke. Så, og det tror jeg kjøpte etter et sånt halvt år, eller... Men hvordan fungerte det for deg? Hvordan fikk du tak i den? Jeg vet jo mange som står på liste i evigheter og ikke får tak i klokke. Nei, er det lettere som fotballspiller? Nei, det var kanskje mye lettere å få tak i der jeg var, når jeg tjente bra penger. Så da var jeg bare på kjøpesenteret en dag, og så gikk vi innom, og så hadde de den inne, og da tenkte jeg det for godt for å være sant, og ja, tok med meg på en måte. Kunne, var det du hadde... Var det delkasko da, eller? Var det over 22 måter, er det ikke det man gjør nå? Hva er det du snakker om nå? Santander. Klarna, klarna. Klar. Delbetaling. Ja, det var det jeg sa. Delkasko, sa jeg. Ja, delkasko er når de kan betale. Jeg skjønte ikke hva du mente. Ja. Santander, det tok du da. Ja. La oss prate først om, du fikk det til i Bærum da. Og så fra Bærum så dro du til Lillestrøm. I Lillestrøm så, det er vel kanskje et av de stedene du har gjort det dårligst, sånn uansett hvor du har vært, uansett nivå. Hva var det som skjedde i Lillestrøm? Hvem var treneren din? I Lillestrøm? Ja. Magnus Haglund. Greia med den overgangen, det var jo, jeg hadde jo vært på prøvespill et halvt år før jeg signerte for Lillestrøm. Ja. Og da i hodet mitt så følte jeg, ok, når de kom tilbake den sommeren da, så følte jeg, ok, det er et veldig safe sted å dra. De har veldig lyst på deg. Ja, men det på en måte jeg ikke visste da, det var jo at det var sportsdirektørene som hentet meg. Så den dagen jeg var på kontoren og signerte, så møtte jeg på hovedtreneren da, som var Haglund, og han visste ikke at jeg skulle signere for klubben, eller hadde signert. Så han kommer og håndhilser på meg og bare spør. Men han visste ikke hvem du var engang? Jo, jeg hadde jo vært på prøvespill der, liksom. Ja, okay, sånn, så det var liksom sånn, ja, velkommen igjen, og hva skjer her, liksom? Men det her har jeg hørt at det er et stort problem blant mange spillere. At du blir hentet, og så er det ikke treneren som vil ha dem, egentlig. Fordi jeg hørte Bakenga, han var på en annen podcast nå forrige uke, tror jeg, denne uka. Og da sa han også at når han ble hentet til Klubb Brugge,
så kom han inn og så sa treneren til han, who the fuck are you? Når han sto der? Ja, det ikke et godt tegn da. Det ikke et godt tegn at treneren din ikke visste at du skulle signeres. Og det var jo det første som på en måte slo meg der og da, når jeg akkurat hadde signert og egentlig var i den syvende himmelen og var lykkelig, fordi nå hadde jeg på en måte nådd det målet jeg hadde kjempet om hele livet, å få en proffkontrakt med en eliteserieklubb. Så, og det husker jeg var et slag i trynet, og jeg husker jo de tre første kampene, så kom jeg inn i 90 minutt, tre kamp på rad, fordi at vi leder. Og så når vi ikke på en måte leder eller vinner kampen, så er jeg jo ikke med i det hele tatt, og så får jeg på en måte... en start, det er jo borte mot Haugesund. Da var jo du der. Da var jeg. Da og skrev vi Pelle på t-skjorter, og så stelte jeg meg på feil side, så ble det Elep. Jeg prøvde det da. Du prøvde. Vi fikk beskjed sånn halvveis at jeg flyttet deg. Flyttet deg på andre siden, Stian. Sånn at det blir riktig, sånn at du kan lese. Sånn at det ble Pelle. At det ble Pelle. Ja. Sorry for at jeg avbrøt der, men... Nei, men det er jo... Og det er på en måte... Da er jeg i min periode hvor jeg ikke har den selvtilliten som jeg på en måte hadde tatt med meg til Bærum, og ting ikke gikk så bra, og kampen gikk heller ikke så bra, og så ja, gikk egentlig Lillestrøm... Ble du tatt av? Ja, jeg tror jeg ble byttet ut etter 60 eller... Var det liksom... Var det den kampen hvor du skjønte at her er det ferdig Lillestrøm nå, liksom? Ja, det var samme dagen så ringte jeg Morten Tandberg og ba om at han skulle hente meg tilbake inn til Bærum, fordi når jeg forlot Bærum, så kjempet jo dem om å rykke opp. Det er jo det året de spiller kvaliken mot Mjøndalen. Ja, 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 riktig. Når Mjøndalen... Vi vant på overtid eller noe? Helt på slutten, i andre ekstraomgang der. Ja, ja, vi skårte i andre ekstraomgang. Fått et rødt kort der med Christian Gauseth, hvis jeg ikke tar feil. Taklet Tokmak. Ja, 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 det var noe sånt. Det var en helt syk kamp, hvertfall. Ja, så det var jo den perioden lenge før den kvalikampen da. Men jeg snakket med Tandberg flere ganger i løpet av den perioden og bare egentlig ønsket å komme tilbake, fordi jeg følte jeg mistet meg selv, og jeg mistet alt av selvtillit, og du gikk fra å føle at du var god nok for å spille i Eliteserien til å føle at du var så langt unna som det gikk an å komme. Så det var en tøff periode. Men du drømte om det lenge da? Liksom det var dit det var hit du ville da. Er det ikke sykt å ikke gi det mer tid? Jo, men du føler jo at du er der. Uansett hvordan du gjorde det på trening, så er du ikke i nærheten av å få spille. Den ene sjansen jeg fikk, da var jo på en måte Erling Knudson, Fred Friday og Palmi Palmason skadet. Så vi hadde jo liksom ingen alternativer oppe. Ja. Og når du da får sjansen å på en måte mislykkes til de grader, da på en måte, da får du får ikke noe gratis ut av det på en måte. Holdt ikke på å score et sinnssykt mål i Haugesund også? Du rundet han om... Nei, det var Odd-kampen, hvor dommeren han der ja, men, Staberg eller noe sånt. Da dribblet du mann til fotballfrue på Reva, så han dribblet han så hardt at han fikk frisparket mot seg. Imot seg. Ja, han mente at jeg hadde dratt han ned. Jeg er jo ikke nær han i det hele tatt. Ingen, du ser på svart på hvit at... Men det er litt sånn det er med fotballen da. Hvis jeg hadde fått den med meg da, og hadde skårt det målet, så hadde vi kanskje snakket en helt annen karriere enn hvordan det ble, hvis du ser hva jeg mener. Fordi det hadde vært sykt mål. Ja, og det var liksom ganske tidlig i starten. I Lillestrøm, ja. Før det liksom begynte å butte sånn litt og litt, hvis du ser hva jeg mener. Og så til slutt så bytta det så hardt at... Det er ikke sjans til å komme opp fra det liksom. Men det er mange som spiller fotball som har det sånn, hvis du skjønner. Det er synssykt. Det er noe av det verste som finnes. Å gå i spille fotball og du bare er... Du er ikke en del av laget du er på liksom. Du bare men er der. Det her var jo ikke det verste. Du kan jo tenke deg... Det aller verste er jo at jeg kommer tilbake etter vinterferien. Når man starter preseason igjen. Så har vi hentet en islending i Arne Williamson, hvis du husker han. Nei, han hadde blitt kjøpt opp til Lillestrøm. Jeg kommer der, så skal vi spille en sånn internkamp. Så ser jeg på plassen min, så står det 24. Det står ikke noen navn på drakta. Jeg hadde drakt nummer 9. Så de hadde tatt fra meg draktnummeret mitt og gitt det til han i spisen, uten å si noe til meg. Ja, ikke sant. Og da vet du hvor du er på en måte. Og det var da jeg husker jeg bare, jeg kommer ikke til å spille den internkampen med drakt nummer 24 uansett, så jeg tar jo den drakta og kaster den i søpla. Egentlig så er det ikke så farlig at man bytter nummer, sånn egentlig. Sånn, kanskje hvis du var nå,
den person du nå hadde kanskje spilt en kamp sagt med, ifra, da. Med nummer 24. Jeg mener bare den personen du nå hadde kanskje, der man kjenner litt på, man ikke så gammel, og man kjenner, jeg skal være litt stolt, skjønner du? Og at det litt sånn, jeg skulle faktisk... Men jeg innrømmer det, jeg var ikke voksen i huet den tiden. Ingen den er voksen i huet på den tiden. Jeg var 25. Ok. Ja. Men, jo, men du vet jo alt jeg har vært igjennom, det liksom sånn der... aggresjonen min og temperamentet mitt har alltid vært der oppe. Det jo nå de senere årene hvor jeg har klart å på en måte roe meg ordentlig ned og bli, bli mye roligere. Da. Så frisk luft i Kristiansundet. Det er bra. Ass. Det er bra med frisk luft i Kristiansund. Ja, men ja, og toppen av kransekaka, det var jo, jeg hadde et lite brudd på utsida av foten. Og vi skal jo til Marbella treningsleir om et par dager, og de sier at alle spillere som kan trene får være med til Marbella, men folk som ikke skal trene får ikke være med. Så de sier til meg at jeg skal dra til klubblegen vår. Sa de det direkte eller indirekte? Nei, de sa det liksom. De sa aldri alle nei, alle visste at det var sånn liksom. Ja, okay. Og jeg hadde jo nettopp fått det bruddet da, men så tenkte jeg, hvordan kan jeg få være med liksom? Er det noen muligheter? Så sier de, ja, det er mulighet for at du kan være med, men da må du ta en kortisonsprøyte i det beinet, ikke sant? Fordi da du putter en kortisonsprøyte, så kjenner du ingenting. Mm. Så jeg drar til klubblegen vår, de setter en kortisonsprøyte på meg, og så dagen etterpå så setter de den lista på hvem som skal være med, og så ikke navnet mitt der. Så de dunker i meg en kortisonsprøyte, og ikke tar meg med på tur. Og da jeg mistet det helt, liksom. Og det var da jeg tok meg Bjørn Helge Riise inn på kontoret til Bjarmann. Hvilken rolle hadde Bjørn Helge Riise? Ja, Bjørn Helge Riise, jeg vet ikke. Han spilte der? Ja, han spilte der, ja. Han var spiller? Ja, han var jo viskaptein eller noe sånt. Ja. Men vi hadde et godt forhold, og han prøvde jo på en måte å være der for meg og backe meg, og på en måte bare prøve å se det positive i det. Da. Så han skulle jo være med meg inn i den samtalen, og på en måte holde meg i sjakk på en måte. Så husker jeg at vi gikk inn der, og jeg mistet jo huet fullstendig, og... Det er ikke alt som trengs å sies i en podcast. Det er deilig å miste huet noen ganger også. Ja, men var det etter det du dro da, fra Lillestrøm? Etter, når du ikke fikk være med på treningsleiren, var det da du dro? Nei, jeg var jo der et halvt år. Han ga seg aldri. Nei, men det var jo... Jeg prøvde jo å dra tilbake igjen til Bærum, men Bærum var jo den posisjonen hvor de ikke kunne hente meg, fordi... Når jeg hadde lyst til å dra, så ville jo på en måte Lillestrøm få tilbake det de hadde kjøpt for meg. Men Bærum hadde jo ikke de pengene at de kunne bruke den summen for å hente meg tilbake. Mm. Og da på en måte, da husker jeg det bare var faktisk Kristiansund som kom inn i bildet og ville låne meg. Men det var da jeg akkurat hadde begynt å date min nåværende kone. Så da ville jeg ikke dra så langt unna. Så da valgte jeg å bli igjen i Lillestrøm. Og så var jeg der til sommeren, og så kom jeg til Mjøndalen. Ja. Og da møtte han Kinni Grevald. Der satt jeg. Nei, jeg kjente Kinni fra før, men ja. Det var samme sommeren som Tokmak kom, men du kom, jeg kom før eller etter? Nei, en uke etter. Ja, det var ikke stor forskjell. Nei, vi kom, men vi visste at begge skulle dit. For jeg husker at jeg vurderte veldig, skal jeg dra til Kristiansund? Men så var det jo det negative med at jeg nettopp hadde begynt å date kona og sånne ting. Så da tenkte jeg, jeg kan ikke dra så langt unna. Og masse sånn. Og så skulle Tokmak dit, og da ble det sånn der, jackpot, vi blir lagkamerater. Hadde du Atas som agent da? Nei. Ok. Så før, da hadde jeg Mike Kjøle. Hva var rådet hans? Det var egentlig fra jeg dro fra Bærum og havna i Lillestrøm, så følte jeg bare at praten ble mindre og mindre. Og det var grunnen til at jeg skiftet agent. Jeg har ikke noe imot Mike, liksom, men kanskje når jeg trengte han som mest, så følte jeg ikke han var der. Og med tanke på at jeg hadde vært med på noen av samtalene med Atta og Tokmak når de møttes i Drammen, bare for å catche opp, liksom, og da følte jeg på en måte at kanskje Atta hadde vært en god match, og så spurte jeg Tokmak om han kunne fikse en samtale, og så har vi egentlig aldri sett oss tilbake siden. Men Kinni, du er jo en av de som sier at man trenger agent når man er i Norge.
Ja, jeg mener det, men det var ikke agenten din som ordnet deg til, til Mjøndalen. Men hva mener du, Amal? Trenger man agent? Det er ikke kjekt å ha. Jeg kan forstå det til en viss alder, men for eksempel da, når ting havna sånn som det, eller når ting ble sånn som det ble i godse, så jeg er veldig glad for at jeg hadde agent. Fordi den dagen jeg på en måte fikk vite at jeg er langt unna i godse, så satt jeg på fly til Kristiansund dagen etter. Nesten 24 timer etter, hvis du skjønner mener. Ja. Og det hadde aldri skjedd hvis jeg ikke hadde hatt agent. Og det er jo liksom bare det, Ata tok den praten med Justin Flo, og på en måte han ringte meg og sa at jeg tror du har en samtale som du kanskje ikke vil like, fordi i hodet mitt så gjorde jeg alt for å på en måte komme meg inn i laget, fordi jeg hadde jo nettopp begynt å bli plassert på tribunen og er ikke med på benken engang i de siste matchene før jeg drar. Med han nye treneren Henrik Pedersen. Og alle begynte jo å snakke om at ja, du er veldig langt unna, men du er den beste på trening, så vi skjønner ikke hva som skjer liksom. Har du kranglet med han? Ja, jeg sa nei, jeg har aldri gjort noen ting liksom, men alle ser jo hvor mange spillere han hentet. Og ja. Det er et problem når du henter mange spillere. Det var det samme problemet i Mjøndalen når du og Tokmak også kom. Du henter for mange, og det blir bare kaos. De hentet sånn, de stresset. Det vinduet vi kom, så tror jeg det kom mellom 7 og 9 spillere. Ja, det kom et helt nytt lag, og det var sånn, nei, det sitter 20 andre her også. Det er ikke engang plass til folk i, folk måtte nesten tråkke på hverandre for å komme inn til. Og du vet jo hvordan sånne ting er. Hvis man begynner å ta 3 poengere, så er det ingen som kan si noe som helst. Du kan ikke bytte på laget. Men vi ble jo bare verre og verre og verre og verre. Og da blir du bare misnøyen. Bare det hjørnet der blir jo, ja ok, det begynner å blusse litt opp. Og det andre hjørnet blusser enda litt opp. Og så er det et afrikansk hjørne der borte med Kingsley og Boye. Ja. Og alle de gutta der, så mister du helt. Ja, og det blir sånn, i hvert fall når det går dårlig, du forventer at hei, nå er det på tide jeg får sjansen. Men så spiller treneren med samme laget, og så blir det sånn, folk tok jo ferie. Folk tenkte det er samme. Jeg kan like gjerne bare logge av, fordi jeg skal uansett aldri spille. Og så plutselig så får du sjansen. Litt sånn som deg i Haugesund. Du har bare helt gitt opp, og så plutselig får du sjansen. Og så, det er teit da, for det er egentlig deg selv som spiller sin feil. Men så er du ikke helt klar, fordi... Men de vet jo at de har med unge menn å gjøre. Så de burde jo preppe dem på en måte. De burde jo trene dem og forberede dem. Det ble for mange. Altså, det ble for mye. Det ble for mange. Men det er litt sånn der, du, sånn som meg da, som på en måte var litt ny i den divisjonen der, for meg så ble det sånn der, når det gikk dårlig, så gikk det dårlig for meg på trening og utenfor banen og alt sånn. Jeg tok alt var dritt liksom. Så når jeg kom på trening, så dro jeg aldri på trening for å bli bedre fotballspiller, vet du hva jeg mener. For meg, jeg hadde på en måte gitt opp, jeg ga faen, fordi at jeg visste at jeg ikke kom til å spille uansett. Det er som Kinney når han drar på jobb nå. Etter at han fikk den kvarte bagetten, han har bestemt seg, 2023, han skal kjøre jobben sin i stykker. Eller hva, Kinney? Nei, men helt ærlig, det er ærlig sagt da. Ja, men det er du er ung, du vet ikke bedre. Men du kan være voksen også. Ja, men hvis jeg hadde hamnet i den situasjonen i dag, så vet jeg at jeg hadde taklet det 10 ganger bedre enn Amal Pellegrino for 10 år siden. Men det er erfaringen. Ja, men... Og hvis du ikke har noen... Det som er også sånn som du hadde Gauset i Mjøndalen, og du hadde Bjørn Helge Riise i Lillestrøm. Uten de to, så hadde jeg brent ned klubben. Men tenk på det, tenk hvis du hadde... Det kan du godt si, og liksom, jeg liker Gauset, men en grunn til at han kunne gjøre det, var også fordi at han hadde den posisjonen han fått fra treneren. Og da kan du gjøre det. Du kan ikke si til en spiller som ikke har den posisjonen at han skal begynne å gå rundt og ta vare på spillere som ikke har det, fått noe... Du må ha en liten sånn åpning inn til treneren da. Men alle som vet litt om Mjøndalen vet jo at det var 4 spillere som hadde den standingen i klubben. Og at Gauset på en måte valgte å bruke sin tid på en måte få det beste ut av meg. Det på en måte gagnet jo Mjøndalen også, hvis du ikke mener. Men jeg hadde jo aldri sett for meg at... Gauset skulle bli så viktig for meg når jeg kom til klubben. For jeg trodde ikke Gauset var sånn som person. Fordi du vet jo, det er mange som har et bilde av Gauset utenfor, som ikke kjenner Gauset. Og jeg med hånda på hjertet, jeg synes Gauset er en av de mest fantastiske menneskene jeg har møtt i fotballen.
uten han så hadde jeg aldri fått så mye ut av min Mjøndalskarriere. Kenny, du må jo synes mye godt om han også, siden denne episoden så klarte du å kommentere at du møtte han på Oppsbygg. Ja, men det var jo bare hyggelig. Vi spurte jo om han jobbet der, han ba nei, jeg møtte han. Vi skjønte jo ingenting av hva du pratet om. Ja, det hyggelig å se igjen folk da. Når du ser plutselig folk som du ikke har sett på lenge, og det bare sånn, ah, halla liksom. Jeg synes det, ja, det var fin. Han ga deg tommel opp på den på Instagram, tror jeg. Ikke noe mer enn det, bare, det går bra liksom. Ja, det ikke godt nok. Nei, det det ikke. Men ja, så var du i Mjøndalen det halvåret, det halvåret gikk ikke så bra for deg. Nei. Det var mye greier, ting og tang, men, og du kranglet med medspillere, trenere. Husker du ikke alle gutta-episoden, det hvor jeg og Vegard krangler etter jeg sparker den stolen, på grunn av fysioen? Ja. Det jo dag to. Det var dag to? Ja, så det startet jo ikke bra. Nei, ikke sant. Men ja, det forholdet jeg hadde til Vegard, det var jo, ja, fra med der, i den alderen der, så var det sånn der, når det skjærte seg med et menneske, så var det akkurat som om, det var en vegg, det ble litt sånn der, du død for meg, hvis du ikke mener. Og det var jo det. Jeg hadde jo ikke en eneste samtale med Vegard siden den dagen. Og det var derfor Gauseth på en måte tok den rollen han hadde. Og alltid når jeg hadde spillesamtaler og sånne ting, så var det Gauseth jeg hadde spillesamtaler med. Mens du gikk inn på det rommet hans, kontoret som han åpna vinduet der til Kenneth og hadde spillesamtaler der inne, så hadde jeg din andre garderoben med Gauseth liksom. Ja, men det litt sykt, fordi det det kanskje det sykeste med Vegard som trener, det at hvis du ikke spiller eller gjør det bra, så du finnes ikke. Mens hvis du spiller, så du, altså du kan gjøre hva du vil. Du kan være borte fra trening i 14 dager og komme og spille kamper. Det så lenge du leverer, god på, hvis du leverer kampdag, og så du syk i 14 dager og kommer og leverer neste kampdag igjen, og du starter siden du var så god forrige kamp, så spiller du igjen. Og han happy. Sånn ikke alle trenere da. Nei. Men jeg hørte det var sånn, var det ikke sånn Jon Karev hadde den gangen han var i Aston Villa? Jeg tror det var litt sånn, han hadde sånn, ja, det går bra, det Jon Karev, han leverer uansett. Det sånn du hadde det, det du prøver sikkert det? Nei, jeg hadde det ikke sånn. Ikke det helt tatt. Hvem var det som hadde det sånn da, når du først skal by deg på? Nei, det var, jeg hadde det sånn en det må, sesong. Det må, jeg hadde det sånn en sesong. Så nå tørte han ikke å si noen om alt. Jo, nei, jo, men hvis jeg måtte, du kaster det på meg nå da, jeg kan ikke bare kaste. Er det du som sa det? Altså, Gauseth hadde det i hvert fall ganske luksus i en periode. Men han også var i kjelleren og måtte jobbe litt liksom. Men, så alle kunne ha det i en periode da? Ja, det var bare litt sånn, det var litt sånn, noen ganger gikk det sånn, og noen ganger gikk det sånn da. Hva med han iranske keeperen som var i Mjøndalen når dere var i Mjøndalen nå? For, synes han god? Ja. Klasse. Nå han tilbake, nå har han norsk statsborgerskap. Ja, og nå han tilbake i koffa. Ja. Jeg synes han var en av de bedre keeperne jeg har sett i Norge spille fotball. Samme her. Han var helt synssyk. Og så var han verdens snilleste menneske i tillegg. Ja, faktisk. Jeg husker han kjøpte en svær godteripose til meg på en kamp dagen før kamp. Og vi satt og spiste masse på hotellrommet. Det var jo galskap. Bare du og han? Jeg gikk jo opp masse kilo. Han var egentlig ikke snill mot deg da? Nei, men sånn, tenker tilbake på det. Hvorfor kjøper du så mye godteri? Jeg satt og spiste det. Han var keeper, han trengte ikke bevege seg like mye som deg. Nei, det ble helt feil. Ja. Nei, men han var bare skikkelig gavmild. Ja. Han bare elsket å dele med alle. Men som iransk fotballspiller, så, og når jeg så på de klærne han har på sosiale medier og sånt, det virker som han hadde uendelig mye penger da. Var han en rik spiller, liksom fotballspiller? Han var jo i hvert fall en synssykt svær fotballspiller i Iran. Du så jo når han kom til Norge, da var jo en helt annen følgerbase enn det noen av oss andre hadde, og ja, tror han hadde mest i hele fotball-Norge av de som spilte i Norge på den tida. Så han kom i hvert fall med synssykt mange følgere. Jeg husker jo når han signerte for Mjøndalen, så kom det jo masse kommentarer fra iranske fans, og Instagram til Mjøndalen gikk jo helt amok. Mm. Ja, han var jo sinnssykt svær. Men ja, altså. Kan du si navnet hans for meg? Sosha Makhani. Han var jo rett frem. Ja, men jeg tenkte, hvis jeg sier det på en annen fans måte, så er det veldig hyggelig som sier det riktig, da. Hva trodde du det var? Sosha Makhani. det er ikke, det var helt vanlig. Ok, da vet du det. Ja, da vet du det. Han har 996 000 følgere på
på Instagram. Så han jo ganske stor, stor. Han større enn Mats Hansen på Instagram. Det ikke lett å være det. Nei, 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 det han har mange følgere. Hva har du gjort hvis du møter han? Jeg vet ikke, jeg tror ikke engang vi i Norge forstår hvor svær han fordi, altså, følgerbasen hans ikke her, skjønner Men du? Hva gjør han i Norge? Ja, det ikke bare i Norge, hva gjør han i Mjøndalen? Han liksom... Ja, nå det koffa, da. Ja, det var jo det var jo den det var jo det kaoset. Han ble jo utestengt i jeg husker ikke hvor mange måneder på grunn av den svampebob buksa hans. Ja, riktig, riktig. 6 måneder utestengelse. Ja, 6 eller 8 hvis jeg ikke tar feil. Men bare i Iran. Ja, men også var det jo jeg tror han sleit litt med den agenten som fikk han til Norge at det var det eneste han klarte å komme med og jeg husker han ikke var veldig happy etter sånn 6 måneder og signerte enda en ny kontrakt i Mjøndalen så Jeg tror ikke han har den samme agenten som fikk han hit den dagen i dag, for å si det sånn. Nei, det går det, Og det nå, ikke siden han, ja, de siste årene, så har han jo ryk i korsbåndet, og han har hatt 2 alvorlige skader, tror jeg. Og det på en måte har jo stagnert karrieren hans litt, og med tanke på alderen hans også, så ikke akkurat den på hans side. For jeg tror han 35-36, hvis jeg ikke tar feil. Mener han var 88-modell? Ja, jeg tror han 36. 36 år, ja. Han har bursdag i november, så blir han 30... 86-modell, ja. Han blir 37. Han blir 37 nå. Ja. Men han tar et år i koffa. Eller ikke, ikke et ut år, sesongen. Ut sesongen. Så blir det spennende å se hva han gjør etter det. Men hvis koffa rykker opp, så trenger de jo... Ja, de rykker opp, ja. Det ikke, du vet, den gamle treneren din, så kan hva ja, som helst. Ja, den er bankers nå. Nei, Kongsvinger sliter jo veldig nå. Ja, jeg tror ikke akkurat det er... Ting går ikke akkurat hans vei med det som skjer i media heller nå. Så, det er ledig jobb i Kongsvinger fra januar da, Kini? Kan søke i hvert fall. Ja, du kan søke på den, ny tredje jobb. Ja, det er ikke mulig. Det er jo fint å se deg i Kongsvinger. Nei, jeg tror han får en sjanse til, men jeg tror det har ødelagt mye det som har skjedd de siste ukene. For jeg følte jo at Kongsving egentlig skulle rykke direkte opp og komme på førsteplass en periode. Ja, de var jo der. Ja. De har jo rotet. Og så siste 10 matchene så tror jeg de nesten ikke har vunnet i det hele tatt. Vi snakket i sted om at du dro til... Vi snakket ikke om du dro til Glimt. Men før du dro til Glimt, var det noen andre... Da kom du fra Saudi. Nei, nei. Vi var jo... Vi må jo følge veien nå, da. Vi var jo i Mjøndalen, han hadde kaostid, og så hadde du en sesong hvor du leverte Men skal, hva da, skal du reise gjennom hele karrieren? Det var, det var første halvåret hvor vi rykket ned fra tippeligaen som det het da. Ja. Det var dårlig. Da var det dårlig. Ja, bare for å ta det kjapt da, og da hadde jeg egentlig bestemt meg for å slutte med fotballen. For da hadde jeg på en måte fått så mange slag i trynet og tenkt at du vet når du har fått så mye imot deg, så tenker du til slutt selv, på et eller annet tidspunkt, ja. At du ikke god nok. Og da dit jeg hadde havnet. Så jeg husker etter Ålesund-kampen hjemme, så jeg vet ikke, kanskje du husker det, så burde jeg kunne stått igjen med 4 mål den kampen. Men vi taper jo 2-1, og jeg skårer jo ikke. Jeg brenner liksom alle de sjansene som jeg hadde satt et halvt år før i Bærum, liksom. Så... Og da tenkte jeg, da låste jeg meg inn på dassen, og husker jeg begynte å grine som faen, og så husker jeg Tokman kommer inn, liksom, og bare, hva skjer, liksom? Så bare sa jeg til han at jeg tror ikke jeg klarer mer, liksom. Jeg føler jeg har mistet det, og jeg synes det er flaut. Jeg synes oppriktig, det var dritflaut. Fordi alt det man liksom snakket om, at jeg vet jeg god nok, og så klarer du ikke å bevise det på fotballbanen. Og så er du nærme også, da. Du er her, du er der, liksom. Du skal bare ja, den siste linjen. Men jeg hadde jo dratt til Lillestrøm, oppnådd drømmen om å signere for en eliteserieklubb, og så gikk det til helvete. Så signerte jeg for en klubb, som jeg sa, fra jeg var liten, at jeg aldri kom til å spille for dem. Mjøndalen liksom, fordi jeg var jo Godse-fan, hvis du skjønner jeg mener. Mm. Jeg var jo fra Marienlyst-området, ikke langt unna. Så jeg sa jo, når vi var yngre, så sa vi jo alle, liksom, nei, jeg skal aldri spille for Mjøndalen, liksom. Jeg skal til Godse. Så havner jeg i Mjøndalen, og så er jeg på en måte enda dårligere der enn det jeg var i Lillestrøm. Og da synes jeg det var enda mer flaut, og så gikk det jo dårlig på banen, og da bare husker jeg etter Ålesund-kampen, så sa jeg at med en gang etter den sesongen her er over, så slutter jeg. Og jeg vet ikke om du husker det, men når preseason startet året etter, så kom jo ikke jeg de første 3 ukene, for de hadde jo egentlig gitt meg. Mm. Det var planen min, liksom. Og jeg husker jeg hadde en del prate med Kenneth om at, liksom, ok, ta et par uker ekstra, liksom, og prøve å klare ned hodet ditt, og så tar vi en prat senere, liksom. Og
Dere dro til Las Vegas på botur. Mm. Hvis du husker, etter den sesongen. Ja. Jeg ble jo ikke med. For jeg sa jo, nei, jeg kan ikke liksom, jeg klarer ja. Ikke å være med gutta, ingenting. Og du og Tokmak var jo en av mine nærmeste kompiser, og dere dro på den turen, men jeg ble ikke med, selv om dere var med, liksom. Og det bare, da var jeg langt nede, liksom. Men da satt han hjemme i stua med meg i stedet, gjorde du ikke? Eller dro du et annet sted? Nei. Jeg bare, hvorfor drar du ikke til Vegas? Han var nei, satt han det endte, hjemme. Det endte med at jeg dro en tur til Barcelona med Hanne, 4 dager, og så Barcelona, og etter det så jeg ikke på en fotballkamp på, jeg vet ikke, 3-4 måneder. Jeg bare fikk avsmak for alt sammen, og bare tenkte at det livet der er ferdig, liksom. Og for dere som lytter nå, så må du forstå at Amal ser på alt av fotball. Ja. Han ser på 4. div, 3. div, 5. div, han ser på alt. Jeg har 3 skjermer oppe samtidig. I dag så var han og så på fotballtreningen til sønnen til en av kompisene sine, og han er 6 år. Så Amal ser på absolutt alt av fotball. Ja, det er sykt faktisk. Så ja, men det er jo, jeg var så langt ned i grøfta at jeg følte ikke det var en vei opp igjen. Men jeg tror at det bare koblet så langt vekk fra alt med, som hadde med fotball å gjøre, det gjorde noe med meg. Og så var det jo den samtalen jeg hadde med Gauseth. Så jeg vet ikke om du husker det. Jeg hadde jo den plakaten på plassen min. Den strekmannen som han hadde tegnet til meg. Husker du den? Jeg må bare ærlig si nei. Nei. Hvis det hadde vært noe mat der, han husker det. Nei, jeg husker du hadde. Men var inne, ikke der vi satt, men inne i den andre. Ja, inne i den andre garderoben. Så hadde jeg en sånn svær sånn... Eller ja. A3-ark, riktig. Som er større enn A4. Ja. Faktisk, A3. Når du sier det, jeg husker det var det der, men jeg husker ikke hva det var. Ja, det var sånn strek man hadde tegnet opp, liksom, og så var det så enkle sånne stikkord som jeg på en måte skulle gjøre før treningen. Da. Jeg skulle være førstemann ut på feltet, jeg skulle spise hver gang før trening. Det her er tips til unge fotballspillere, ja, da, som lytter. Ja, selvfølgelig. Hør etter nå. Men jeg er jo den personen som ikke var flink til å drikke vann før trening, før kamp og sånne ting. Men det var enkle sånne ting, og så var det mye handlet om respekt for alle de som jobbet i klubben og sånne ting også. Så det var liksom sånn der, når treningen var ferdig, så var det sånn der oppmann gikk rundt og samlet baller, så da tenkte jeg liksom bare, ja, bare hjelpe han da. Hjelpe til liksom. Ja, og det var sånn der, du vet når du har fått A-lagskontrakt, og så du vet at det er en som jobber med det, så begynner du å tenke, ja, det er ikke min jobb. Mens jeg hadde vært i Åskolen alle årene og var yngste og måtte bære alle sine bagger. Jeg fikk Torleif sin bag i den skulderen, Farah sin den andre skulderen, så fikk jeg Sims sin bak nakken liksom, og gikk der med 7 bagger, og du var ikke akkurat King Kong da liksom, men det var dems måte å holde deg nede på. Men når du fikk A-lagskontrakten, så var det sånn der, fuck it, jeg er ferdig med det greiene liksom, og da blir man litt høy på seg selv. Og man burde aldri bli ferdig med det der da. Nei, men til den dagen i dag... Hvordan er ikke ferdig med det? Til den dagen i dag så er jeg... ofte igjen og plukker baller liksom og hjelper til. Men det er jo den nye generasjonen er jo dårlig der, generelt. Men de trenger ikke å, det jeg ser i hvert fall nå da, er at, jeg kan ikke snakke for alle, men spesielt mange av de, det er nesten så foreldrene deres bærer dem rundt på fotballbanen og sparker ballen for dem. Mm. De får liksom alt servert. De kaller det generasjonen og er curlingforeldre. De bare rydder vei for dem. Men vi snakker ikke om hva du gjør på selve banen. Vi bare snakker om at liksom, ja, det, litt hvordan, før, litt etter. Ja, liksom, hei, bare hjelp en som er ved siden av. Liksom, hvis noen men det her er før og etter også. Hvis en unge kommer på trening uten vann, så er det foreldrene sin skyld. Tenker de ungene. Fordi de har ikke fått vann i vannflaska si. Men det er jo sånn at når vi reiser på bortekamper, så går det ikke en eneste busstur utenom at en av lederne sier husk baggene liksom. Hvis ikke den sier det, så går jo bare alle. Ja. Fordi det er alltid sånn de sier, de 8 yngste da, skal være med og hjelpe til med all bagasjen som klubben har med på bortetur. Men hvis ikke de sier det, så føler alle sånn, ah, fri dag, ja. Og så bare begynner å gå. Og så er det sånn, hei, hvor skal dere liksom? Kom hit og bære bagger. Det er sykt hvordan hodene til ungdommen fungerer. Men vi var som vi også. Var vi så ille? Ja, si det så enkelt som liksom, du er nede allerede, liksom. Ting går jo til helvete uansett. Og hvorfor skal du begynne å være liksom det er vanskelig å være grei mot andre da, når det liksom når du ikke har det hyggelig engang. Du vil ikke være der. Liksom, det er ikke, hvis du ikke vil være et sted, det er ikke så lett å gå og smile og hjelpe personen ved siden av deg. Hva er det du snakker om nå? Ung gutta som spiller i Bodø/Glimt, tror du ikke du vil være der? Nei, jeg snakker om når du har hatt mye motgang.
Jeg tror ikke det, fotball tøft altså. Det tøft å være i en verden hvor du har lyst til å spille og du aldri får muligheten liksom. At du føler at jeg så langt bak. Ja, vi kan godt si at ja, det kult å være i Bodø, men ja, du ung gutt, du i Bodø, du heldig. Men det er ikke så fett alltid å være der heller, fordi du får ikke lov til å gjøre hele jobben din, egentlig da. Ja, det akkurat den følelsen du har, at du føler du der, men du ikke der, hvis du skjønner hva jeg mener. Du får betalt, men du får ikke lov til å vise hva du god for. Og jeg husker jo den perioden hvor jeg følte jeg ikke var der, når jeg ikke spilte i det hele tatt, så var det sånn der, en gang treningen var ferdig, så var det nesten sånn at jeg hoppet inn i bilen med fotballskoene mine på og dro hjem liksom. Jeg gikk ikke inn i garderoben og var der, og chillet med gutta og dusjet der og dro hjem liksom. Det var sånn der, jeg skal ikke se et eneste tryne etter den fløyta var blåst i liksom. Ja. Det var sånn der, ok, treningen var ferdig, fuck dere liksom, unnskyld uttrykket, men ja. Jeg er ferdig liksom. Fort. Ja. Ja, og til og med det går så fort at, til og med liksom at det er sånn, hei, det er til og med, det er egentlig vennene dine, du spiller ja, med vennene dine, men... Du har ikke lyst til å være med vennene dine til og med etter treninga. Du vil bare Men det er jo, det er jo sånn fotballen er. Det er så mye betyr fotballen, hvertfall for meg da, så har fotballen alltid betytt så mye at når det går dårlig, så blir det nesten sånn personlig for meg selv. Liksom. Jeg slåss med min egen kjærlighet, hvis du skjønner hva jeg mener. Og tenk deg når det går bra. Du dusjer til det kommer kaldt vann ut av dusjen. Altså, du kunne Nå si... 90% av tiden i Glimt så er det jeg som låser dørene liksom. ja. Det er sånn, jeg får melding liksom, kommer du hjem eller hva er greia liksom? Og jeg sier bare sitte igjen i garderoben og snakke med gutta og sett på resten av runden liksom i garderoben. Og det er liksom sånn der, når ting går bra så har du ikke noe stress. Da er det drømmejobben. Ja, det er akkurat det der. Men det er jo det stikk motsatte når det går dårlig, og når det går dårlig, da er det Det er nesten verre enn når det går bra, liksom. Ja, men folk snakker ikke om hvordan det går, eller når det er verre dårlig, da, og ikke får spille. Og det er samme om til og med laget ditt vinner eller taper, liksom, men når du ikke spiller, når du liksom bare... Du er usynlig, liksom. Det er jo helt sykt. Ja, du føler deg jo søppel. Du føler deg usynlig, liksom. Ja. Så, ja. Til dem som sier at... Man kan si så mye man vil med at man føler seg en del av laget når det går bra, når man ikke spiller. Ja, de ljuger. Jeg tror ikke de har vært i den situasjonen. Og det er som du sier, de ljuger liksom. Det er veldig få som virkelig er en fantastisk lagspiller som ikke er en del av en elver, hvis du skjønner jeg mener. Vet du hva du må være da? Da må du tredje være... Keeper. Ja, eller du må være så stor del av klubben at du bare... Du bare vet at du er der, selv om det skjer. Skjønner du? At det er sånn, du spiller ikke, men du vet det. Du vet at kontrakten din blir forlenget i 4 år, og du er en av de beste betalte, uten å spille. Eller så må du være en av de unge gutta som nettopp har kommet opp, da, som får lov til å være med på noe gøy, kanskje? Nei. Ikke da, eller? Nei. Det er jo, fordi når du kommer opp, og du har fått den kontrakten, og du vet at ja, okay, her skal jeg være i 4 år, Så alle begynner jo å stresse, ikke sant? Hvis ikke du spiller første kampen, så er det sånn, ok, det er første kampen, andre, tredje, fjerde, femte, så har det plutselig gått 5 kamper, så har du ikke et eneste inn og opp. Og så blir man jo sånn, jeg må stikke fra den klubben. Det er det som er feil med den nye generasjonen nå, er at hvis ikke de har spilt 5 kamper, så ringer de agenten sin og sier, jeg vil bort fra den klubben her. Men hvordan holder man så mange spillere fornøyd? Er det ikke cirka 25 spillere i en tropp? Det er jo det som er... Da tar du bort to keepere, da. Ja, men ok, men si det, de beste trenerne får det til, og de som ikke er så bra, de får det ikke til, da. Sånn som Vegard Hansen i Kongsvinger nå. Men ja, det handler jo om å se en hel gruppe, da. Ikke bare de 11. Og der kan jeg jo skryte av min egen trener. Du kan jo se hvor mange historier det er på folk som ikke har vært i nærheten. Senest si Hugo Vettelsen, da. Mm. Det er jo ikke så lenge siden plutselig det klaffet dritbra for han, og så... Plutselig er han i klubbrygget, liksom. Og er en fast del av det norske landslaget. Hver eneste uttak, så er han jo med. Og det er liksom sånn der, hvis du hadde sagt for 1,5 år siden at Hugo kom til å være der for klubbrygget, og med alle landslagstropper, så hadde jo folk bare tenkt, hva er det du snakker om, liksom? Han var på benken et helt år. Ja, og han kom jo inn ganske sent i kamper, hvis han kom inn i det hele tatt. Mm. Og det er liksom sånn der, måten man er med alle spillerne, er liksom sånn der, du får betalt hvis du klarer å stå i det, hvis du hva jeg mener. Det er liksom bare, jeg husker den troppen vi hadde når jeg kom i 2021, den høstsesongen.
treningene var jo 10 ganger vanskeligere enn å spille fotballkamper. Fordi at alle var virkelig på hver eneste dag. Om det var kortbaneøkt eller 11 mot 11. Det var mye tyngre å spille 11 mot 11 økter enn det det var å spille en vanlig fotballkamp. Er ikke det sykt å kunne si? At du spiller et så bra lag, Kini, at det er vanskelig å spille... Da har du bra... Ja, det er sykt da, men da må det er treningshverdagen. Ja, men da må du si det andre vei også da. Da blir du ganske sånn som en spiller da, hvis du føler at du er bra, du herjer på trening, men du spiller ikke, men du kunne dratt til... Hvem som helst annen klubb. 10 andre klubber da, og spilt. Mm. Altså, det er jo lettere å... Hvorfor skal jeg vente et helt år på å få spille når jeg bare kan dra til... Ja, hvilken som helst annen klubb å spille da. Men det som var fint med for eksempel, si Hugo da, er jo at han hadde jo sett hvordan det hadde vært inne i klubben. For eksempel si Ola Solbakken da, som på en måte var i akkurat samme situasjon, samme som Hugo, med tanke på at han var jo andre valg på kantene, bak Jens Petter Hauge og Philip Zinckernagel, og så blir en solgt, og så får han den ene sjansen, så er det jo opp til han å ta vare på den. Men når han først tar vare på den, så er det hans sin plass. Og det var jo det egentlig Hugo trengte, det var jo at en av de indre løperne skulle bli solgt, eller i hans situasjon så ble jo Sondre Brustad fet langtidsskadet. Ja. Han var jo nesten ute hele den sesongen. Mm. Og så plutselig kommer han inn, og så ser han seg aldri tilbake igjen. Ja. Men det er fordi at han la ned den jobben han gjør på feltet hver eneste dag. Ja, ja. Når ingen andre media får med seg noe som helst, men alle lagkammeratene ser hva slags jobb han gjør. Og når han kommer inn da, så unner alle han at han skal prestere bra, hvis du ikke mener. Ja. Men ok, si det sånn nå da. Nå har du for eksempel, nå er det mange som har blitt hentet. Bassi, Gulliksen. Det er samme vei de kommer til å gå da. Eller, det er ikke samme vei man kan si det. Men mest sannsynlig da, så er det jo den veien de skal gå. Vært litt på benken nå. Kanskje neste sesong. Boom. Fast. Spiller. Herjer. Turer videre liksom. Ja, og det er jo liksom sånn, du kan jo se Gulliksen, han hadde jo masse interesse fra før, men han kom jo til oss, men jeg sier til Gulliksen at i stedet for å dra til en bondklubb i Nederland, hvis du gjør det bra nå i Glimt, så drar du til en toppklubb. Du ser hva jeg mener. Mm. Du slipper det der mellomsteget i utlandet, og så må du liksom bare håpe på at det skal klaffe veldig, eller hvis det går til helvete, da, så blir det plutselig rett hjem igjen, og så starter litt på nytt igjen. Og bruker 2-3 år. Ja. Kanskje 4-5. Mens hvis han bare kommer seg inn i det systemet vårt og på en måte begynner å spille, du ser jo nå de siste kampene så har han jo vært god. Mm. Og du ser jo for hver kamp som går nå så er han jo bedre og bedre. Så jeg tror ikke Gulliksen er lenge i Glimt da. Siden vi har vært innom Mjøndalen og vært innom Lillestrøm og alt mulig rart, er det noe du angrer på? Hvis det er en ting du kunne gjort annerledes i karrieren din, er det noe du angrer på som hadde fått deg, jeg vet ikke, en annen vei? Eller fått... Nei, hva som helst. Jeg tror ikke, jeg prøver å ikke tenke sånn på det, fordi jeg ser på det heller på den måten at alle de veiene jeg måtte gå har formet meg til det menneske jeg er i dag, og jeg tror ikke jeg ville vært foruten. Fordi si det hadde gått litt lettere i en periode, så kanskje jeg hadde vært et annet menneske enn det jeg er i dag. Da. Og jeg tror jeg har vært heldig med tanke på alle menneskene jeg har møtt i alle de klubbene jeg har vært i. Jeg har hatt veldig mange, jeg kaller det selv da, farsfigurer i de klubbene jeg har vært i, som på en måte har formet meg til å bli den jeg er i dag, mest på godt. Men du det er jo, altså hvis du ser på hele veien nå da, du har fått juling hele veien til, altså det er jo sykt at, det er sykt at du fortsetter da, det er sykt, man har fått juling, ikke bare, vi snakker ikke bare om at han har hatt motgang, en uke, to uker, eller valgt en dårlig klubb. Hei, karen har fått juling 4-5 klubber i et halvt år. Og så kommer du kanskje til det verste stedet som, hvor du kanskje ville gjøre det best i godset. Mm. Hvor du kanskje gjør det verst, kanskje verst da, i forhold til at du ble hentet fra Mjøndalen, puttet en haug med mål, og så kommer du til godset. Det, liksom, det så ut som du ikke kunne skyte ballen nesten. Skal jeg gi deg prikken over inn? Ja. Karrieren til Amal? Ja. Når du først brillerer og gjør det sinnssykt, så kommer pandemien og stenger hele verden. Som gjør at det er kanskje 2 land i verden som har mulighet til å kunne hente deg som fotballspiller. Ja, det var jo bare 1 land da.
Ja. Men ja. Ja, fordi Kina var jo i hvert fall helt stengt, så de kunne i hvert fall ikke hente deg. Det var jo egentlig dit jeg skulle. Men så er jo karen glad i å ta sprøyter da, så han proppet vel bare seg selv med Pfizer og alt sammen da. Ja, men ikke det, men tenk at du har spilt så bra fotball. Du er i prima alder. Hvor gammel var du da igjen? På 20-30. Ja, så 30 liksom, det er da etablerte spisser, de er gode. Du ser han leverer. Han kan liksom signere en heftig kontrakt med, han kan dra til mange, mange land i Europa, egentlig også. Også men bare, det var sorry. Ikke, det var jo ærlig hele det året. Hvis jeg hadde fått et tilbud fra en nederlandsk klubb, og det tilbudet jeg fikk i Saudi, så hadde jeg jo takket ja til det tilbudet i Saudi kontra det i Nederland, fordi jeg har aldri tjent penger i min fotballkarriere. Det meste jeg tjente, det var jo, jeg hadde jo 30 000 i Lillestrøm, da var jeg jo 25 år. Jeg fikk jo ikke spart opp noen ting. Det eneste jeg hadde den perioden der, det var jo en svær, hva heter sånn, gjeld at når... Forbrukslån? Eller inkasso? Ja, du vet, når de kan ta fra lønna di uten at du kan si noe som helst. Å ja, det er når namsmannen eller noe har vært der og lagt noe beslag på noe. Ja. Du vet, når du får lønnslipp, så står det 30 000. Men når du går inn på kontoen din, så står det 7 000, fordi det har trukket 23 000 hver eneste måned. Jeg hadde så mye inkasso høyre og venstre. For grunn av at jeg hadde jo ikke penger når jeg var yngre. Han visste at han skulle bli fotballspiller, så han bare kjørte på. Og jeg tenkte, det ordner seg særlig. Når vi dro ut og spiste, han bare, jeg tar det fordi jeg blir proff. Slapp på. Jeg gikk til DNB og sa, jeg skal ha et Mastercard der. Og så gikk jeg til sparebanken og hentet et Mastercard der. Og så tok jeg forbrukslån der, skjønner du? Det var sånn jeg levde. Det er jo sykt å gjøre, egentlig. Men liksom, det var sånn jeg kunne betale husleie. Hvordan ellers skal jeg betale husleie? Jeg hadde ikke noen foreldre som kunne hjelpe meg. Ja. Jeg flyttet ut når jeg var 18 år, liksom. Det er jo sykt når du bare... Folk venter på lønningsdag, og andre bare, det er ikke lønningsdag. Det er bare avbetaling, liksom. Men du må... Kini, det som er sykt er at du tror, for deg, økonomen, inderen, ikke sant? Dere har kontroll på pengene deres. Du har kontroll på, du vet hvor mye rente du får inn på konto neste måned. Det vet jeg. Så god kontroll har du på økonomien din. Men for oss andre, det er, ikke for oss andre, men det her er ganske vanlig altså, i Norge. Altså. Det er mange som lever på kredit. Det er litt skummelt, men det er dessverre. For meg, når jeg visste at man kunne få et kort og bare ta ut penger uten at man måtte betale noen ting, det var det som ødela meg. Ja, for du tenkte ikke på de rentene som kommer på... Visste ikke hva rente var i det hele tatt. Første Mastercardet mitt, jeg hadde sånn der... Men du kunne i hvert fall... Du kunne ta ut til 12 000 kroner. Første jeg gjorde første dag, jeg tok ut 12 000 kroner. Og da har han allerede tapt sånn 150 kroner. Kom igjen da, du har hørt at et ordtak er hvis det er for godt til å være for sant. Liksom, bro, det er noe å tenke litt da. Du tror jeg kunne det ordtaket da jeg var 18 år, eller er du sikker da? Ikke penger på trær, da. Amal kom til meg. 6 måneder etterpå, så stod 12 000, var 38 000. Jeg ringte dem, og jeg sa, ei, jeg lånte 12 000, ikke 38 000. Hva skjer? Hvor er de andre pengene? Dere har ikke gitt meg noen ting, liksom. Nei, det er renter og jeg var ordentlig, altså. Hodepinne høyre og venstre. Wow, men kom han til deg og sa, du, jeg har en idé. Altså, ring den banken her og ta ut penger. Nei, han kom til meg en gang, og så sa han, jeg har satt med Mac'en min på fanget hjemme, så sa han, jeg har lyst på Mac, ass. Jeg har ikke penger til Mac. Hvis jeg vil ha Mac, så kan vi kjøpe den nå. Så kan vi gå. Så sa han, nei, jeg vil ikke at du skal låne meg de pengene. Og så sa jeg, ja, du kan ta det på kredit da, hvis du vil. Så er det 6 måneders betalingsutsettelse. Men da må du betale hver måned, sa jeg til han. Ja. Så gikk vi der, og så signerte jeg papirene for han, og så kjøpte han en Mac på, det var med utsettelse da, men han fikk månedlig avdrag. Og så betalte han meg hver måned. Og jeg husker han sa, skal jeg betale nå? Jeg sa, slapp av, det er liksom, det er den tiende hver måned du trenger. Og så gikk det, betalte han, og så gikk det 2 uker. Skal jeg betale nå? Han var så redd for å gå over tiden. Det er faktisk det sykeste jeg har hørt. Du vasket meg i livet mitt. Ja, men hva skjer? Du kom med da, du tenkte bare du kunne gå og hente penger i en bank, og så, men det visste jeg faktisk brukte ikke. Brukte du den Mac'en, eller måtte du bare ha den? Nei, jeg kjøpte den jo fordi dere spilte CS hos deg. Så jeg vil bare være en del av gutta, skjønner du? 10 000 for å spille din Counter-Strike. Hva gjør man ikke for venner? Det var, det var gøy da. Det var gøy. Sykt. Nei, det er sykt. Ja, det som er også sykt er at det er Tokmak, det er Amal, og det er Mahmoud Keita. Og alle dere tre kjenner hverandre. Når ble dere kjent? Fordi alle, dere har jo vært kompiser lenge.
Men når ble dere kjent? Ble dere kjent gjennom fotballen, eller før? Ja, og Keita ble kjent gjennom fotballen, ja. Jeg tror vi begynte å henge når vi begynte i sånn 8. klasse. Det var da vi begynte å henge på Gullskogenbanen og spille mye der. Og så ble jeg kjent med Tokmak kanskje sånn 2-3 år etter det igjen. 10. eller 1. klasse. Der er tre gutter som blir kjent før de ser at det går i fotball. Men tre stykker som blir kjent, og så får alle får en bra fotballkarriere. Det, hvor ofte er det så jeg ser sånne ting, Kini? Unntatt Flo-brødrene, da? Ja, men du kan si sånn, men det lett å sitte etterpå og prate om folk som har fått det til. Liksom, du kan sitte og prate om mange overalt i hele Norge som var gode, men som bare... Altså, det sykt. Det mange, mange som er gode hvor, i fotball. Men hvor mange tilfeller er det hvor liksom... Tre kompiser da, får sånne karrierer. Ja, det kanskje enig av, det kanskje litt uvanlig, men det, sykt, det som sykt er at det mange som gode i fotball, som sånn, hvor du når du yngre, du tenker, herregud, alle kommer til å bli fotballspillere. Det jo, og så bare går tiden, og så ser du bare at, nei faen, det ikke plass til alle liksom. Det og folk må bare... Og i hvert fall som du sier om Tokmak, bestekompisen din, at ja, dere er jo, det er ikke mange tilfeller av deler, hvor det er to beste kompiser som leverer på så høyt nivå. Nei, men for meg så var det sånn, alle hadde jo sine forbilder. Mitt forbilde var Ronaldinho. Men mine ordentlige og de viktigste forbildene jeg hadde, det var jo Keita og Tokmak. Med tanke på når man ser liksom karrieren og den veien de måtte gå for å bli proff da, så var det var på en måte, det viste litt veien for meg som sleit enda mer enn det de gjorde. For de var jo inne i godsesystemet og hadde liksom proffkontrakt når de var juniorspiller. Jeg spilte jo på glassverket som ble i Åskålen litt senere når du ble seniorspiller. I fjerde liv? Nei, før det liksom med ja, juniorlaget der. Men, og ja, på juniorlaget? Ja. Til et fjerde divisjons A-lag? A-lag, ja. Ikke sant? Så du skjønner at det her er jo... Så jeg er jo langt unna. Ja. Men når jeg på en måte... Jeg fikk jo innblikk av hvordan de hadde det hver dag, fordi Tokmak og Keita var jo hos meg hele tiden. Så når jeg skaffet leilighet, så bodde jo de hos meg bokstavlig talt, og så på fotballkamper, og vi hang der alle sammen. Så jeg vet jo hvor mye, for eksempel, Tokmak sleit med masse. Han hadde jo på en måte det der holdningsproblemet over seg hele tiden, som klubben brukte mot han, og ble jo trua med å bli kastet ut høyre og venstre, og ble jo lånt ut til Bærum, og så gikk han på lån til Mjøndalen, og så... fikk han jo plutselig det ene halvåret hvor han tok virkelig sjansen og så oss aldri tilbake, liksom. Så det var ikke sånn at han ble proff og så gikk alt på skinnet, liksom. Han sleit jo veldig med å få den standing han fikk til slutt. Ja, fordi egentlig, jeg tror alle spillere som spiller, det er ingen som spiller fotball har hatt en lett vei, liksom på et eller annet tidspunkt. Alle har vært gjennom... Håland, Martin Ødegaard. Nei, de, til og med dem har også gått gjennom ting som er liksom, det er ikke gratis det de har gått gjennom heller. Selv om det kanskje høres lett ut å si, nei, de kan ikke ha hatt noe tøft, liksom. Men det har du tøft, og det som er som fotballspiller, som folk, som vi vanlige folk som ikke har vært det da, i hvert fall meg, jeg kan ikke si det, du har vært proff, men så, det vi ikke ser er jo, all den jobben dere legger på utenfor fotballen, bare kosthold og alt annet dere driver med. Amal smiler nå. Jeg kan ikke skrive under på noe sånn kosthold. Nei, men tenk, sånn som Haaland, du ser hvordan Haaland holder på da. Ikke sant? Hvis du skal helt opp på toppen, tenk hvis du hadde giddet å... Men han gjør ikke bare dette her for å komme helt på toppen. Han gjør dette her fordi han vet at hvis jeg gjør det nå, jeg holder ut i 15 år i stedet for 10 år. Men er det også tenk på bare sånn som du takket nei til Sandsøl, fordi du vil ikke... Du vil ikke offre å reise vekk fra familien din for å bli proff. Jeg vet ikke om det er det. Det er i hvert fall det jeg tenker. Mens han, Amal, dro til Kristiansund. Ikke sant? For å spille fotball. Og da tenker jeg at du offrer faktisk noe. Ikke bare prioriterer du helsa, men du bytter bort hele livet ditt. Hele ja, for meg så var det jo som å offre alt. Ja. Fordi, for helt ærlig, så var det var dritflaut å få den beskjeden om at ja, du kommer ikke til å bli satsa på her. Og da husker jeg bare, dette er byen min liksom. Dette er den klubben jeg har snakket så høyt om at jeg har lyst til å prestere og her jeg har lyst til å vise meg frem liksom. Og så får du den beskjeden om at nei, vi vil at du skal finne deg noe nytt liksom. Og da tenkte jeg bare, ja, det... Og så kom på en måte Kristiansund, og det var da liksom,
det var liksom sånn der åpningen for meg, fordi at jeg visste at Kristiansund hadde ønsket meg før. Så det var lett for meg å dra dit. Jeg hadde hatt en prat med han Christian Mikkelsen, så for meg så var det en trygghet i det å dra i Kristiansund. Og så sa jeg til Atta, ok, dette her blir første gangen jeg virkelig får liksom testa meg selv, da, fordi jeg har bare levd med familie og venner og i de trygge omgivelsene. Fordi når du spilte i Lillestrøm til og med, så bosatte du deg ikke der? Jeg ville jo ikke bo der, fordi at jeg følte ikke jeg bare en del av det, hvis du skjønner hva jeg mener. Mm. Så for meg så var det sånn, jeg spilte i Lillestrøm, men jeg hadde ikke noe med dem å gjøre. Han brukte bare 4 timer å pendle hver dag. Ja, og dusja ikke der sikkert engang. Han dusja sikkert hjemme i Drammen, han bare kjappa seg med skoene på toget. Toget med fotballsko på, bare vrum! Vrum med toget? De verste periodene så bodde jeg hos en av mine beste kompiser, Marius Lundemo, som jeg spilte med i Bærum også. Det var liksom sånn, hvis det var ordentlig tidlig trening, så sa jeg, brutteren, jeg krasjer i gjesterommet ditt liksom. Men utenom det så pendlet jeg jo til Drammen. Det var flere ganger jeg måtte ringe og si at jeg var syk når jeg så at toget var alt for forsinket. Det er så sjukt. Tenk å fotballspille og bare, jeg kommer ikke på trening for jeg er syk. Ja, sånn er syk. Treningen er klokka 10. Han er syk hver mandag. Hvor merker du det greiene her? Du, jeg spilte med en fotballspiller som hadde jobbintervju hver mandag i... Han brukte den unnskyldningen. Han skulle på jobbintervju 12 ganger. Kan du vær snill gi meg den navnet nå? Han spilte i Asker. Sis Abshir. Ja. Det var helt sinnssykt. Til og med alle bare sånn... Til slutt så... Fikk han jobb da noe? Jeg tror ikke han var på jobbintervju til slutt, fordi til slutt så ble det bare sånn... Han liker ikke mandager. Folk slutta å tenke på at han ikke var... Altså, han bare var ikke der på mandager. Vi snakket om liksom... I sted så snakket vi om Tokmak, Amal og Keita. Og det jeg ser også er at... Spesielt i Drammen da, mange andre byer også... Men det er 3 gutter som har vokst opp uten så veldig stor økonomi i familiene sine, og ikke med så store ressurser da, med familiemedlemmer som ikke har så store ressurser som mange nordmenn har, eller mange andre som er etablerte. Og det jeg ser nå er at... Og gigantisk forbrukslån etter at... Ja, i hvert fall han har helt sjukt forbrukslån. Ja, det er det sjukeste jeg har hørt faktisk. Tenk å ha 12 000 på kebab, og så ble det 38 000 på kebab egentlig. Nesten en Rolex i kebab. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg visste ikke, altså. Det var sånn wow. Men du prøver å sette meg ut her nå, fordi... Nei, jeg skulle ikke det. Sorry. Det jeg skulle si, nå er faktisk litt... det er viktig, altså. Det handler om... I dag så er det dyrt å spille fotball. Det er dyrt for mange barn og unge å spille fotball, og det er mange som ikke har råd til det. Og det er mange... I dag så er det sånn at mange... kontingenten øker. De med mest ressurser og penger... De shopper klubber for barna sine. Fordi det er, når de er, etter de er 12 år, så kan du bare følge overgangsvinduet. Før du er 12 år, så er det sånn at kretsen får sånn varsel nesten, og sier, hvorfor bytter sønnen din klubb? Han skal jo spille for liksom, si et lag i Drammen da. Men nå har han byttet til et lag i, ja, Mjøndalen. Så da får de sånn varsel opp. Men etter de er 12 år, så er det vanlige overgangsgreier. Og det som skjer da er at hvis, sånn som du spilte på Glassverket, du hadde Helle Fredheim som lagleder, ei som bidro og dro med deg og flere andre, som ikke hadde mulighet til å bli kjørt og hentet. Og de hadde jo, men tenk hvis hun hadde valgt å flytte sønnen sin til et annet lag. Da hadde ikke jeg vært fotballspiller i dag. Det er nettopp det. Og tenk så mange ganger det skjer i fotball-Norge nå i dag, at det ressurssterke folk som er lei av å gjøre dugnad kanskje ender, eller vil at unge dem skal få en bedre fotballhverdag, de offrer den frivilligheten i bytte mot at barna dem skal få en bedre hverdag, kanskje på Mjøndalen sitt akademi eller Strømskots sitt akademi. Og da mister vi Amaler. Vi mister Kinni Greva, vet ikke. Nei, foreldre dine sikkert stille og grin. Samme faen. Ja, men er det ikke sjukt? De ivrigste, også ikke bare det, de får ekstra treninger. De drar på sånne private tilbud. Du, det der har blitt sånn lureri nå. Det er klubber som drar inn... masse penger på det. Ja, 10 000 kroner for at du skal spille fotball et sted, og så... Hva er det for noe, liksom? Du trener bare med akkurat det samme... Men du reiser 1 time hver dag for å gå og trene. Det er bare tull. Det er samme greiene. Husker du når du kom inn på... Hva er det? Sånn zonelag. Så var det noe som var før det. Det var sånn når du fikk liksom den der... Bylag.
Ja, men det var den du tok så, når du skulle gjennom kjeiler, og så fikk du den der rundingen med rød runding og blå runding. Da hadde du liksom gjennomført det. Hvis du fikk rød, så hadde du gjennomført det best, ja. Og blå så var det litt under. Sånn så diplom du, liksom? Ja, det var det samme greiene liksom. Det var det, de plukket ut folk til å være med på før bylag og zonelag og sånne ting. Det var bare tull, det kostet penger. Jeg var dritdårlig, jeg vet ikke hva dere snakket om. Ja, jeg kunne ikke være med på det, for det kostet penger. Men jeg husker jo alle på laget, de beste ble jo tatt med der, og så kom de jo hjem, og så putta de, de printa dem på den nikkersen vi hadde, husker du nikkers? Uff, ja, ja. Så de hadde masse sånne merker på nikkersen. Min nikkers var bare, det stod joggensport på den, skjønner du? Mens alle andre nikkersene hadde sånne rundinger, det beviste at... Han hadde i hvert fall joggensport, jeg hadde ingen de. Ja, men den... Ja, men den var stjert da, men... Det var tatt på forbruksen av noe annet. Man kunne ikke trene på Marinus på den asfaltbanen uten nikkers for å si det. Nei, det var joggensport, og så sto det Henrik på den merkelappen inne. Så var det en ballsikken. Men er det ikke... Da var det ikke noe Facebook som du kunne legge ut bilder av. Du, sønnen min har mistet den her. Si fra hvis du ser den. Men det som er sjukt er at de som ikke har råd til fotball i dag, de får ikke spille fotball. Og det er ingen som sier at de som spiller fotball i dag er de som kommer til å, eller har størst mulighet til å bli proffe. Så før så var det liksom sånn fotballen var for alle. Alle kan bli proffe. Men nå føler jeg liksom at fotballen har blitt litt sånn som slalommen eller langrenn eller hva som helst da. At det er de med mest ressurser som får barna sine opp og fram. Så det jeg lurer på er, tror dere vi mister mange stjerner da? Ja, det gjør man helt sikkert, men for meg så er det viktigste er å på en måte holde barn og unge så lenge som mulig i idretten. Fordi du finner ingen andre steder hvor du har det samholdet over så og så mange år. Og det er ingen, eller selvfølgelig er det sikkert noen, men det er så vanskelig å se barn som ikke har det bra når man er i et lag. Fordi du klaffer alltid med noen. Selvfølgelig finnes det jo unntak, men... Jo lenger du klarer å holde barna og unge i idretten, jo lenger klarer du å holde dem vekk fra si gata da. Mm. Og du vil ikke at barn skal hamne der, for det er jo da de begynner å gjøre dumme ting og hamne på ville veier da. Fordi barn, unge, barn, i hvert fall gutter, unge gutter som skjeder seg, de gjør, hvis de skjeder seg lenger, så gjør de kanskje dumme ting. Ja, og vi husker jo når vi var yngre, det var jo det var så sinnssykt mange som hang utenfor mekkeren. Og jenter, Kinni, kjempebra. Jo, jenter, men, ja, du husker jo, du husker jo, husker jo hvordan mekkeren var i Drammen. Alle hang jo der etter skoletid og var der til Securitas kastet dem ut klokka ni liksom. Og vi alle vet at de som hang der, de drev med dumme ting. Jeg kalte de bare mekkerengerne. Ja, ja, men det er jo det navnet de fikk. Ja, det var jo det navnet de fikk. Men det er liksom alle som hang der gjorde jo bare faenskap. Så liksom det å, uansett hva slags idrett det er liksom, vi må holde dem så lenge som mulig i idretten, fordi da får de være med på noe, og de liksom får tape og vinne kampen sammen, og på en måte oppleve alt fra å være glad sammen og lei seg sammen og alle sånne ting, og så er det det med at man får forma seg selv da, som menneske også. Og det som er vanvittig oppi alt det her, det er at lønnsutgiftene til Norges fotballforbund var i 2013 på 110 millioner, men i fjor, 2022, så var de på over 200 millioner. Så de har nesten doblet lønnsutgiftene sine. Og tenk hva 100 millioner kunne gjort med idretten for barn og unge. Ja, de pengene skal hentes fra et sted, og det er folk som må betale, og det er jo... Klubbene som betaler, og hvem er de klubbene? Det er jo foreldre som har barn. Og men bare se på de kontingentene som er ute og går nå. Det er noen klubber jeg ikke har lyst til å nevne navn, som har noen ville kontingenter. Det er jo liksom sånn, hadde min sønn eller datter vært så gammel at jeg skulle betalt den kontingenten i de klubbene, så hadde jeg sagt, er du sinnssyk i hodet ditt, liksom? Fordi Zlatan snakker om avgiften i USA, er sinnssyke. Mm. De er helt ville. Men i Norge, det er fortsatt... ekstremt mye penger for fotball. Det er fotball ute, liksom. Det er på gresset, og ofte frivillige trenere. Så hvorfor skal man ha så store kontingenter? Det er helt... Men de prøver alltid å lokke med at ja, vi har sånne trenere her og der, og så ser du på navnet på trenerne, så er det
karen eller dama har ikke vært noe som helst, så det er liksom, det de lokker med, det er ingenting. Men summene, det er jo flere klubber som har langt over 10 000 i måneden på en kontingent, det sier seg selv at det går ikke. Ja, det er galskap, ass. Det er liksom, hvis jeg hadde kommet hjem med en kontingentsregning på over 10 000 kroner, jeg tror jeg hadde spist den kontingenten, liksom. Ja, du hadde ikke fått spille fotball i hvert fall. Er du gæren, eller? Jeg hadde aldri, for det første, jeg hadde aldri kommet med den kontingenten hjem en gang. Nei, jeg, akkurat som det er ikke er nok problemer fra før, liksom. Skal jeg komme med den lappen der, i tillegg? Jeg husker han som var oppmann, eller, nei, ikke oppmann, som var leder i klubben jeg spilte i. Han gikk alltid etter oss og sa, avtale Giro. Si til foreldrenes, avtale Giro. Vi visste jo ikke hva det var, så vi bare sa, ok. Men jeg tror han prøvde å si til oss at, faen, be foreldrene deres betale den jævla regningen. Mm. Fordi den blir jo ikke betalt. Men ja, sånn er det. Jeg skal ikke spørre Amal om det. Ken, jeg skal spørre deg. Landslagstreneren vår tjener 6 millioner i året. Og jeg har hørt at den nye kontrakten hans er også 6 millioner i året. Er det velfortjent lønn? Jeg hadde gjerne vært landslagstrener for 6 millioner. Men hvis du hadde vært Lisa Klaveness og skulle lønne Ståle Solbakken, hadde du lønnet han 6 millioner? Ikke Ståle Solbakken, men du snakker om å lønne en landslagstrener. Samme hvem det hadde vært. Nei, akkurat nå er det Ståle Solbakken. Jeg vet at den som var trener før sikkert tjente mindre. Så ville du lønne Ståle Solbakken 6 millioner? Nei. Jeg ville lønne han 2 millioner i året. Jeg ville, og så har han fått 4 millioner hvis han hadde tatt oss til et slutspill. En ordning der. Nei, vent litt. Han hadde fått 10 millioner hvis han hadde tatt oss til slutspill. Han kan få så mye han vil hvis han tar millioner. Oss til slutspillet, men frem til det så må du faktisk bare ha en... ja, ikke vanlig lønn, fordi han har jo mye mer enn det allerede. Men, Amal skal på landslaget etterhvert, så jeg skal ikke stille han noe sånne spørsmål som er rettet mot vår kjære landslagstrener. Lurt. Vil du fyre løs videre, eller skal jeg fortsette? Fortsett, du. Det er sent for Kini nå. Klokka ja, er halv tolv. Han er, vi sitter her på kvelden. Så... La meg spørre da, Amal, du spiller jo fotball, men du er en eldre fotballspiller nå, du er gjennomsnittsalderen, dras opp når du er på laget, du er 33 år, men du har jo, du er som en fin vin da, du blir jo bare bedre og bedre, men hva gjør du etter karrieren? Godt spørsmål. Du har ikke tenkt noe på det? Nei, jeg har i hvert fall lyst til å flytte ett år til Spania med familien, og få de småbarna til å lære spansk, forhåpentligvis. Og så etter det så har jeg litt lyst til å, kanskje ikke jobbe i fotball, men jeg har lyst til å jobbe med barn og unge. Ja, kall det problembarn da. Jobbe med dem, fordi jeg føler at jeg kanskje har noe å bidra med, og kan veilede dem på en helt annen måte enn kanskje det de blir gjort med nå. Bo i Drammen eller Bodø? Det blir Drammen. Drammen kommer alltid til å være hjem for meg, så, men selvfølgelig, det kommer alltid til å være en liten bit av Kristiansund og Bodø i hjertet mitt. Ikke noe Lillestrøm eller Mjøndalen? Nei, sønnen min er jo fra Bodø, så vi kommer alltid til å hvertfall ha et veldig sterkt... Kini, du som skal ut i... Noen som må ta ferien sin og fly nordover, da. Jeg må spørre deg, Kini. Ja. Du som skal gjennom en fødsel snart, har du hørt hvordan Amal sin sønn kom til verden? Og hvor han var? Nei. Hæ? Det har du ikke sagt. Eller, nei? Han kom på badet hjemme. Det som var at han lå i fosterstilling. Og så på at ungen ble født. Blod og folk som er syke og sånn, jeg har ikke sjans. Jeg besvimer med en gang. Egentlig ikke heller, faktisk. Jeg besvimer med en gang. Kenny, jeg var på sykehuset. Han ringte taxisjåføren tre ganger når han skulle ringe sykebil. Nei, politiet. Ja, politiet. I stedet for å ringe sykebil? Andre gangen jeg sier, hallo, har du kommet til ambulansen nå? De sier, nei, det er fortsatt politiet, liksom. Jeg bare, unnskyld, så jeg ringte feil. Tredje gangen, det samme er ditt ekte, bare slags tullig er det her, liksom. I stedet for å flytte han over? Til, ja, de var drittsikre, og så mye tid brukte jeg for å få tak i ambulansen, liksom. Ja, men måtte du, eller måtte dame, eller måtte føde? Ikke bland han inn i det her. Hun jeg gjorde ingenting. Hanne?
Ja, du må taste noen telefontrykk da. Hanne Pellegrino. Jeg prøvde. Fiksa, jeg ble klart å bestille en taxi da. Helt ærlig, jeg snakket med noen folk om det i dag, men det faktisk litt tøft å være mann i en fødsel. Det drittøft, men jeg skal ikke si det høyt. Jo, selv vi må det, fordi egentlig du i en situasjon hvor du hjelpeløs, du kan ikke gjøre noe, men du har lyst til å gjøre noe. Ikke tenk på det. Jeg helt ferdig. Første greia da, det er helt kaos hos oss her på åsiden. Ja. Vi skal til sykehuset liksom. Jeg parkerer rett utenfor, jeg følger henne opp, og så besvimer jeg heisen. Så hører jeg besvimer på vei ned, for jeg må jo flytte bilen, fordi den rett utenfor, du vet, sykehuset. Ja. Rett utenfor der, det ikke lov til å stå der. Ja. Og så hører jeg pling, så reiser jeg meg opp fort, ikke sant? Mens jeg reiser meg opp og går ut, hele sykehuset er opp ned liksom. Jeg ser ingenting, jeg setter meg i bilen. Det er et under at jeg ikke krasjer av bilen liksom. Og jeg parkerer, jeg kommer opp igjen, og så setter jeg meg på stolen ved siden av mens hun driver og holder på å føde. Og så putter jeg hodet mitt på siden av senga. Plutselig hun driver og masserer nakken min. Jeg tar hånda hennes, jeg konsentrerer om det selv liksom. Hun begynner å tenke på meg fordi hun vet kona. At jeg... Kona! Dama, ja, wow! Hun begynner å tenke på meg fordi hun vet at jeg helt kjørt, liksom. Så jeg ble dritirritert. Jeg kastet meg kona hennes og bare konsentrerte om det selv, liksom. Andre gangen også. Det samme skjedde. Hun fødde hjemme på badet, liksom. Mens ting skjer høyre og venstre, jeg tar Alicia. For Alicia kommer inn på badet. Hun ser Hanne driver og spyr skikkelig, liksom. Alicia er elsedatteren for de som lytter. Ja. Jeg tar henne med ut. Jeg kommer inn igjen, hun holder en unge. Og når jeg har tatt ut Alicia, det jo 10 sekunder siden, når jeg kommer inn igjen, så holder hun ungen. Og jeg tenker bare, hva skjedde her liksom? Det en unge hun holder. Alicia kommer inn, og hun får helt sjokk liksom. Og vi begge bare, og Alicia blir sånn der, har du lyst til å komme og hilse? Hun bare, nei, hun går. Mens jeg blir bare mer og mer svimmel, så til slutt, jeg må bare legge meg ned. Jeg krabber bort i døra, åpner opp døra, jeg bare... Jeg bare, hun der inne. Så ambulansen kommer med senga hele kroppen. Wow, nei. Men det er faktisk, det er undervurdert, ass. Nei. Det er faktisk, det burde prates mer om. Jeg også var på sykehuset her om dagen med dama. Han har betalt for sånn privatkurs, masse kurs for å lære. Nei, det fikk fra Drammen kommune. Det er de mest bortkastet pengene du noen ganger. Nei, det som skjedde når vi var på sykehuset var at, ja, vi var der. Og så, jeg vet ikke, jeg så ble litt sånn der, jeg ble plutselig litt sånn svimmel og sånn. Jeg bare, hva er det som skjer? Jeg kan ikke gå og si til folk, jeg begynner å bli svimmel når det en annen som er der. Så jeg bare, så plutselig jeg begynte å spise maten til dama. Så plutselig først, jeg satt der med en banan, fordi jeg bare, du vet, når du begynner å dunke, jeg begynte å spise banan til dama, og så synes jeg bare, hva faen, og vi fødde ikke engang, skjønner du? Jeg bare, hva faen som skjer? Så jeg tar sjokolade, jeg begynner å spise sjokolade, og så til slutt jeg går til sånn, hva er det? Det er sånn egen sånn matavdeling der. Mm. Så jeg begynner å smøre meg brød, sånn knekke brød. Alt gratis mat. Nei, jeg var svimmel. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg bare, faen, og til slutt, jeg måtte nesten dra derfra. Og vi fødde ikke engang. Vi hadde sånn, bro, vi hadde, du vet, ungen lå sånn motsatt vei, så de skulle bare prøve å snu ungen. Jeg bare, wow. Hva er det som skjer? Det var sykt. Da, jeg, en ting vi har glemt å spørre om. Amal, var, yay eller nei til var? Var er ikke det største problemet vårt. Så det største problemet vårt er at vi har ikke gode nok dommere. Det vi trenger er heltidsdommere som kan jobbe med det de driver med hver eneste dag. Ikke bare hver uke. Ikke bare ha de treningslærerne de har når vi er på Marbella, så har jo de sikkert en treningslærer et eller annet sted. For de jobber ved siden av. Ja, det er jo det som er problemet, er at de får ikke være i de situasjonene nok til at de kan ta det neste steget, mener jeg da. Så... Det er der VAR skulle hjelpe dem da. Ja, men det er jo fortsatt de samme folka som driver og styrer VAR. Da har du bare flere dommere som jobber fulltidsjobb ved siden av, og så jobber de bare mer som dommere nå. Ja, men da slipper du slipper å ta... En avgjørelse i, du vet, alle skriker, alle sier noe, folk kommer til deg. Du kan ta den rolig, stille. Det handler kanskje det som det handler mest om er fotballforståelse. Så akkurat de samme dommerne som er på feltet, er jo de som er i stua til Terje Hauge og driver og ser på det i flatskjermene og tar de avgjørelsene i Oslo, liksom. Det er jo for det første at
et varsystem skal være i Oslo når man spiller kamp i Bodø, det for meg, det blir jo komisk det i seg selv, hvis du mener. Ja. Så var i Norge, hele opplegget, det bare feil på feil, synes jeg. De har ikke brukt nok penger i det heller, på en måte. Sånn i Premier League så var det faktisk, det var mye trøbbel med var første halvår, eller i hvert fall første, i første sesongen da. Mm. Nå er det greit faktisk. Ja, det er jo, men i Premier League, men jeg er ikke noen fan av var for det, men det tar for lang tid. Ja, men nå er det i hvert fall, det er i hvert fall bedre enn det det var første sesongen. Ja. Mens i Norge er det sånn, de mangler kameravinkler, de har ikke, de kan bruke 10 minutter på, liksom, de finner ikke ut av hva skjer her liksom. Men, det er så mange mål jeg har vært innblandet i år, hvor folk kommer til meg, eller jeg går til dem, og så blir jeg sånn der, i stedet for å på en måte slippe jubelen løs, så blir du sånn der, jeg tror kanskje det kan være offside, hvis du har mener. Og så skal man sitte der, stå der på midten i 4 minutter og vente på at det var har enten godkjent eller ikke godkjent målet. Liksom. Det er liksom den spontane delen av fotballen, den føler jeg på en måte bare... Så du feirer mindre nå enn før? I hvert fall på sånne ting som jeg føler, det kan kanskje være litt closed, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg husker Haugesund hjemme, så får jeg en bakgrunnsball fra Fet, og så slår jeg den inn til Faris, og så skårer Faris, og så løper han til meg, så sier jeg til han, ikke feir, liksom, jeg tror kanskje det blir offside. Ja. Fordi det var liksom, det var veldig close da, og jeg følte at det kanskje jeg gikk litt for tidlig. Men så ble det mål, og så blir det sånn der, flaut å feire nå, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, vi står allerede på midten, og vi har stått der i 5 minutter og ventet på at dommeren skal si, vær så god, sett i gang spillet. Mm. Eller det verste må vel være å være sånn som Richarlison på Tottenham, liksom. Det er for meg, det er noe av det sykeste jeg tenker på. Det er sånn, når du putter endelig, og du vet, du tar av deg drakta, du flyr rundt hele stadion, og så kommer VAR inn og bare liksom, kompis, det er offside, liksom. Det er sånn... Men skår ikke de andre etterpå også, da? Det vet jeg ikke. Eller drømte jeg det? Da har du prikken over inn, i hvert fall. Det er det du drømmer om, kompis, da, hva skjer? Men det er sånn... Det er sånn jeg tenker sånn, du ødelegger så mye med fotball da. Fordi jeg hadde tenkt sånn, hei, det er flaut ass, å feire som den verste gærningen, og så kommer bare VAR inn og bare, liksom, for meg VAR driter deg ut som spiller når du feirer på den måten, og så kommer de og tar på spillet. Ja, ja, ja. Du vet jo hvordan du blir disset av de andre supporterne i tillegg. Skjønner du? Du har feiret, du har kanskje tatt deg drakta som en tulling, og du står der her til feilsen, altså. Og så får du beskjed av skjermen etterpå, ikke godkjent. Og så får du alle de glosene etterpå. Clear and obvious! Men det er liksom, bare se på denne overskriften der. Tror tidspress kan være grunn til at den store blunderen mellom Glimt og Molde. Vi alle som så kampen, du trenger ikke noe tids du trenger ikke noe tid på å se at det var straffespark. Til Eriksen? Ja. Ja, 110%. Skjønner jeg mener. Det ser du på under 30 sekunder. Ja, men du ser det på første reprisen, fordi det er så klart og tydelig. Mm. Og så har de 6 forskjellige vinkler, så du får samme vinkeren, bare 6 forskjellige steder, skjønner du? Ja. Og alle vinklene så ser du at det er like tydelig. Så at han, sjefen, skal gå ut og forsvare med tidspress kan være grunn til blunder. Det er liksom sånn der alt, det blir bare for dumt, liksom. Men det er mye mer nice hvis dommerne bare hadde gått ut noen ganger og sagt, shit ass, vi var dårlige nå. Sånn som, ja, men det går ikke, de kan ikke kan komme det, ut hver gang du og si det samme, skjønner du? Du kan gjøre det som spiller, du kan si, men, du går ut når du laget ditt har tapt, du sier, æsj, vi var faktisk fantastisk greva i dag, men vi kommer tilbake. Men nå sier dommerne, jeg regner med at VAR skulle gripe inn. Ja, de bare kaster hverandre under bussen. Liksom. Og så sier de etterpå, sånn dommerne hadde mot Molde, så sa, jeg regner med at, nei, der skulle VAR ha grepet inn. Ja, men det er jeg enig. Fordi jeg sier at det er umulig for en dommer å se den der, for det er så mye som skjer i feltet. Men for VAR, som på en måte skal ha det siste ordet. Tre dommer som sitter og ser på? Ja, men de drikker jo kaffe, eller spiser fra sånn der kongesjokolade, vet du, de der dyre greiene. Du velger, ja. Ja, du vet, de som koster 300 kroner, og så er det Kong Håkon, ja, så er det to som er gode. De krangler om de to, skjønner du? Ja. Selvfølgelig glemmer du hva som skjer på skjermen din. Stian, han liker den der gode ønsker, han. Den med sånn 2 etasjer. Jeg liker... For da er det 4 som er gode, skjønner du?
Jeg liker Kinder Bueno. Oi, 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 ja, det er god det nå. Ja, men jeg føler, jeg vil ikke stille spørsmål om hva som skjer resten av året, vil du? Ja, det må vi jo vite. Da får du kjøre. Ja, Viking, kan de vinne serien? Har de ikke vunnet den allerede? Jo, vi må gratulere Viking med å vinne serien. Var ikke det din ord? Nei, det var Keita sin ord. Okay. Jeg tror dere tar den da, men... Jeg tror egentlig... Eller først så trodde jeg Molde skulle ta den. Jeg elsker at han stiller deg spørsmål, men han svarer på alt. Ja, det er sant. Det er helt sant. Det er sant, jeg tar tilbake. Hvem vinner Eliteserien? Du må si dere, men er det sjanse at Viking kan vinne? Ja, hvis vi tar på alle kampene, så er det jo sjans. Men det, det er tre poeng. Men hvorfor svarer du foran? Bare still en spørsmål. Ja, jeg prøvde. Jeg vil bare si sånn som hele klubben sier. Vi tar en kamp om gangen. Altså. Ja, det er så kjedelig svar. Kjedelig svar, altså. Hvorfor, han Saltnes er faktisk veldig kjedelig når han svarer sånn. For han svarer sånn hele tiden. Mm. Men det er kanskje fordi han... Eller er han sånn? Kanskje blitt sånn da, etter at Glimt har på en måte fått den tankegangen inn i gruppa. Og for å være helt ærlig, så føler jeg at vi er en gruppe som på en måte tar en kamp om gangen. Og det er en kamp igjen av cupen? Men den er ikke før 9. desember, og det er jo 19 måneder til, så det er ikke noe å tenke på den i hvert fall. Det er lenge til vi skal fryse, men den dagen vi skal fryse heftig i hvert fall. Det er det eneste jeg vet. Uff, ja, det, var... det blir første gang man kommer ut på en cupfinal og ser en spiller med boblejakke. Amal Pellegrino. Jeg skal spille sånn som han her, sånn som han sitter og er kledd nå. Det er sånn skal jeg spille. Hvertfall varme opp sånn. Og med 22 mål på 23 kamper, 9 assist. Nei, vent da, la meg ta en annen. Tror du du hadde blitt toppskorer hvis Adams hadde spilt her hele sesongen? Ja. Jeg vet jeg hadde blitt det. For det eneste jeg trenger, det er noen å liksom alltid krige med. Så jeg hadde jevnlig kontakt med Adams. Vi sendte hverandre meldinger hele tiden og pushet hverandre liksom. Ja, dere gjorde det. Så når han dro, så følte jeg at jeg mistet den der som liksom dro meg sånn ordentlig. Kan du ikke sende melding til Berisha? Men nå, etter at Adams dro, så begynte jeg å krige med alle fra tredje divisjon og oppover. Så jeg på en måte vet liksom hva folk har i alle divisjoner. Så fra tredje divisjon herrer og damefotballen og alt, så prøver jeg liksom å være på førsteplass i alle ligaene i Norge. Men han spissen deres også, han Faris, han nå kommer da. Kan vi endelig få, kan du si etter navnet hans? Nei. Jeg er ikke, er ikke 100% det Mombangna, hadde jeg sagt. Ja, men det må vi faktisk få deg til. Vi pleier bare å si Faris Pemi. Ok, da sier vi det også fra nå. Du har fått meg til å si Mombangna, det skal jeg aldri si igjen. Det har jeg aldri sagt. Vi kødde jo med at det var Faris Bad. Men da ser vi på Eliteseriens toppskårer 2023. Ser vi på Norges nye målpoengkonge. Hvor mange mål mangler? Hva var rekorden din der? Jeg tror det er 37. Filip Sinknagel. Hæ? Mm. Er det ikke Iversen? Nei, det er målpoengkonge. Ja. Er 37, og Iversen er 30. Ja. Mål. Ah, 30 mål, ja. Ja, da ja og du har du møter jo ikke Vålerenga flere ganger, så da... Nei, selvfølgelig. Det er jo det første jeg skriver opp når sesongen starter. Det er at... Jeg har lyst til å prøve å utfordre den rekorden. Og jeg hadde en fantastisk start, og så hadde jeg en periode på sommeren der, hvor jeg fikk en liten knekk. Og så føler jeg at jeg er tilbake der jeg vil være. Og det var utrolig kjipt å på en måte få den suspensjonen nå, for nå må jeg jo klare det på en kamp mindre. Så, men jeg har fortsatt tro på at jeg skal klare å komme meg høyt nok til at jeg i hvert fall er i nærheten. Det var greit gult kort da. Men Kenny, det her har du snakket om og vært frustrert over ganske lenge faktisk. Over alle de, i hvert fall i starten av sesongen, alle de taklingene på midtbanen. Ja, det er faktisk... Hvor folk pådrer seg gule kort. Ja, det er helt sikkert. Og da har du sagt, hva har de tenkt? Ja. Så kan ikke du svare han nå, Amal? Men hva er det du synes er så gult kort med det? Nei, men det han lurer på er, hvorfor skal man risikere å takle sånn midt på banen i Ingemannsland, sier han? Ja, jeg taklet bare foran, og det som skjer er at han treffer rumpa mi med venstre foten sin, så han detter over meg. Så jeg synes ikke det er noe stygg takling, jeg skjønner at det er gul kort, men
Det er liksom bare lista de legger. Det er jo rett før det skjer, så prøver jeg å sette i gang fort, og så stopper han ballen. Ja, men det er jeg enig i. Lista er lav, det er jeg enig i. Ja. Og at man burde, lista burde vært mye høyere. Men jeg bare mener sånn, nesten, jeg synes nesten de, mange av de gule kortene som kommer, eller røde kortene da, som vi snakket mest om, de kommer midt på banen. Ja. Det er sånn, det er greit nå, sånn som du så finne noe bakstemann feller, eller jukler du feller som bakstemann. Det er sånn, det er greit, det tenker jeg sånn, det er greit, men mange av de røde kortene kommer sånn syke taklinger bare midt på banen som ikke har, liksom, ja, det er greit, du må ikke. Men det er jo ikke. VAR også som har kommet og gjort sånn at det har kommet flere røde kort i år da. Fordi at det er masse som man ikke ser, og så ser man det i reprisen her, og så kommer det røde kort, hvis du skjønner hva jeg mener. Patrick Berg er jo litt fortvilet over hvordan de gule kortene fungerer i Eliteserien. I forhold til at hvis du får, han sier at, var det ikke han som sa det, i hvert fall noen som sa det at, jeg vet han har fortvilet og vil ha en ny ordning, men så er det mange som sier at det er lett å pådra seg tre gule kort kjapt, og så bærer du på den resten av sesongen. Kinney er uenig, han synes at reglene skal være sånn. Synes du suspensjonsregelen? Putter jo ord i munnen på meg. Det sa du sist, jeg har det på tek. Ja, ja, nei, jeg sa halvveis, og så kan de øke til to, altså to kort ekstra. Ja, det er jeg enig i, og det synes jeg, fordi jeg synes at du skal gå gjennom en hel sesong og ha fire kort, si i hvert fall som en forsvarsspiller da. Du er jo i sånne situasjoner hele tiden, så skal du leve på fire gule kort, og så vet man at når man nærmer seg slutten, så er det så mye det som står på spill. Du kan rykke ned, du kan vinne og alt sånn. Så at du skal gå gjennom en hel sesong med bare fire kort, synes jeg det er brutalt, fordi jeg som i hvert fall fikk mitt tredje gule i Haugesund, og måten jeg får det på, det blir bare, du blir så frustrert, og så må du på en måte, hele spillestilen blir jo på en måte, du må roe deg ned litt grann da. Du får jo på en måte ikke vært sånn som du hadde vært hvis du hadde hatt to gule eller ingen. Og det ødelegger jo fotballkampen for oss som ser på. Hvis vi ikke får 100% fra alle spillere. Ja, jeg tror du får 100% da. Du får bare... Ja, du får ikke de... Du får ikke nei, du må jo være litt forsiktig i sånn 50-50-dueller da. Jo, det, plutselig så handler det i en situasjon hvor du må trekke deg, og så kan han bare gå videre, fordi at du vet at hvis du bommer der, så er du kjørt liksom. Ja, men du driter kanskje litt i at liksom... Nei, det er Haugesund borte neste kamp. Hvis jeg får gult kort hjemme nå, jeg må stå ved Haugesund borte. Det er ikke like kjipt å stå over den kampen som å stå over. Var det en som vil ha målpoengrekorden? Altså du vil heller tenke at, fader ass, jeg har Molde borte neste kamp. Vanskelig å score? Her må jeg, ja, men her kanskje må jeg, den kampen må jeg spille, for det er viktig for å vinne serien. Ja, men det er jo, da... Hvis du først skal velge, da. Men, ja, men vi møtte jo Vålinga hjemme. Jeg visste at vi hadde godse. Så, men jeg hadde aldri i hodet mitt at jeg skulle ta det gule kortet for å ikke møte Godse. Jeg er sånn, jeg vil spille alle kamper. Men er det ingen som får beskjed om det, eller? Liksom, man regner ut, analyserer alt i idrettsverden. Jo, alle vet. Men kommer ikke treneren bort til deg og sier liksom, hei, den kampen her, må du få gule kort, fordi neste kamp blir helt synssykt. Det er nok noen trenere som gjør det, men vår trener gjør det ikke. Da burde han begynne med, da. Jeg tror ikke han vet hvor mange kort de forskjellige har engang. Og det var jo en klubb i Norge i år som gjorde feil. Det var Odd. Ja, Odd, herregud. Som følte alt om fotball. Fordi de ikke hadde klart det. Det var jo feil person, var det ikke det? Jo, det var begge spillerne helt det samme. Men ja. De bytta mellom Solo og den andre. Ja. Leonard, er det det? Mm, ja. Det er sykt. Velkommen til Elitserien. Ja, det er Leonard og... Ja, Solomon. Ja, Solomon. Kinney, det er sent. Veldig. Du må hjem og sove snart. Ja, vi må hjem, ja. Til dere som lytter, ser på, eller bare er innom sosiale medier, hvis dere ser på drakta Kinney har på seg, nummer 7, Pellegrino, Bodø-drakt, kunne du tenkt deg en slik drakt, signert av Amal Pellegrino, så er det bare til å, tenker jeg, kommentere på YouTube-kanalen vår, på den videoen her, denne episoden, så kommenter hva du vil. Om det er kritikk, ris, ros. Og så er det kult hvis du tar opp et lån da, for å kjøpe den her. Ja, forbrukslån er på 12 000, så får du valuta for penger. Takk for at du var med oss, Amal. Jo, takk for at jeg fikk være med. Vil du ha noen kloke ord til slutt, Kinney? Nei, nå er det sovetid. Yes, god natt.